Hallå. Hör du mig? God dag. Og hjertelig velkommen i Kongshøll til Veverlagsdagen 2025. Og vi får begynne beina veien. Jeg får gjøre Market Stora året. Og hun får sette henne neste Veverlagsdagen 2025. Så gjør så vel. Hette var Tendra. Var det det? Nej. Så skulle det være leie. Ja. Gåan det tid, lovtakende av Veverlagsdagen 2025, og takk for at de skipa fyrir som tiltak noen, og øyne at de gjør mer høve til å si noen år. Nå blir vi. Veverlagsbrøydingar, og til høytene som standast Evison, det har vi sett av politiska breddene søgnas og Arne, og sannende tøtningen er for å gjøre noe viet. Her til åkken og om Atlan Høymen, sammanfattet i 13. heimsmalen til ST om boradiga framtøy. Det gav til å byte at nødvendig løyeren i USA ikke morgen var kommet fram så suspenderer han Torra Lotøko i Paris-avtalen, som var en av de tøtninger miklaste avtalen som gjør det våre for å gjøre noe månegått ved veverlagsbrøytingene. Tøyligheten fra honom til heimen slukt var ingen grunn til å bruke tøy på. Til gikk nå helst nekk ved deg så finner vi til her tinge og et oppskott om at etja til mer oljeløyding her til åkken, og her ivre var etja til å båre og båre. Drill, baby, drill. Ta blæser i løtene og et ekvislitt mødrak vestanfra, mødre arbeidene via firebrytja for veverlagsbrøydingen. Og tog hever det som veverlagsdagen i det, og i år, nekv større tøtning enn vi overhøver til å konfere. Det er rasera større tøtning at vi stremper etter av menna vitan og tilvitan om veverlag og veverlagsbrøydinger her til oss. Således er vi der bedre fire å møte dem avbjørngen som litt for fremme, samtidig som vi får bedre grunnlag for å fremje nøye og firebrytende tiltøk. Det er gledelig og godt, og av allstående tøtninger, at okkara vidanarståner kunne samstarva og døyla og brøye ut tøka vidan. Tøy, bare via samstarva, kunne vi få det beste på sjur. Takk til tikkere som kjipar for Veverlagsdagen i 25, som er samstarv med omkvarstående, veverstående, havstående, hakkstående, landsverk, setre, tjausane, hjerfonge og fyrum. Om vi skulle arbeide utørselig ved veverlagsbrøydingen i Førjøen, så må vi suttja kvaliteten suttjas her om løyer. Skulle vi ha allmenningen vi i arbeid at holde veverlagsbrøydinger, og det må vi, så skulle vi fortelle allmenningen hva er oppe spill. Og her halte jeg at vi øtl hava en større oppgave for framman. Du i hesson bådskaperen hever ikke finnet til nøye og rådfest i middelen folk her av land. Nå er jeg nødt, og jeg må til hava etter arbeider øke politisk, og ikke nødt til tog. Men det er et øke, her jeg har mest, at det er ikke vidanen fra granskingene etter at de ser kvinner som lever i middelfolk. Heldur er det mange som tar tås av verer om veverlagsbrøydingar og hva vi må gjøre vitta, heldur takas ut utgangsstøye og i heimabridja om sannløygon, bygd av gåmål eller bøgnløys skøyv fakta. Givi er at vi er ved sindre i andre året er brøya ut nødjasta kunnløygan, ta i størveldesløyere, løyere purrar punter, at vi suttja trøtt av alja som dege, og nye gjør alt arbeid av veverlagsøkene. Områdende er at vi framhaldende gjør okkur grått hva det er som driver brøydingene. Vi må grøyna for å avskan brøydingene heva okkar næromførve. Vi må få grøye av hvordan vibretje og sårbart okkar næromførve er, og vi må gjøre okkara til at avmarska og tolma kommande brøydingene.
Vi må så sannelig også gjøre hun grøyt, vid alt sommål, tid som sitter vi hese omfattende vitan, og vid politikere, at det skal brukes møyre og avhaldende orska til at gerandes gera hese faglige og vitan. Så følte seg seg aktor og skile tøtningen av at vi må gjøre avtøk for å tolma til frammanfyr standande vevlagsbrøydingene. Tid okkara vitanar litil til hvor standsmen og vi kunne lage om hva vi skulle og hva vi øye gjøre. Jeg stolt av tikkene og tikkere arbeidet. En annen fer, takk for det og gå en arbeidsho. Jeg spent av fratta om til at jeg får legge fram i det. Takk for. Tusen takk for. Ja. Hører så her? Ja, det gjør det. Ja, tusen takk for det, Markus Stora. Landstyrskvinna i Omkvartsmalen. Ja, gå et svarmål. Jeg skal eisende bjøve tikkene hjertelig velkommen til Vevlagsdagen i 2025. Dette tiltak som Market nevnte som nødje stående samskipa, og jeg får lese der oppe etter. At stående Vevstovan, Havstovan, Omkvartsstovan, Hagstovan, Landsverk, Kjøshavn, Gjerfond 24 og Fråskaper 74. Og endamålet av Varspaljås av vevlagsbrøytingar i Breia Mersking. Første vevlagsdagen var hilden i mars 2024, og ta var hesespårningar setter føreska vevla i brøyt, hva vita vid, og hva dator har vid. Og vi står jo i datoren og vitan som var lagt fram av vevlagsdagen i 24, hver stedfest av brøytingar i føreska vevlan. Medelheten i luftene om okkar leier økter om lei 1 grad, siden 1873. Vattskorspan vi følger hakket 20 cm seneste 30 årene, og hiten nere ved bankarennene hakket over 0,25 grader siden 2001. Jeg halte at det var en etnæs ser vel, og det kjentes særlig avhåverst og opplagt at føreske stående samstarva av hesen øsken. Så vevlagsbrøytingar det så tvørfagligt evne som det kan bliva. Sammandrotter og framløver fra 24 å finne av heimasøyden til Omkvartsstoven. Vi har en felags alt så arbeid å skipa samfellet utan utlatt av vaksravskasse, og har bundet oss til dette gjøkken vevlagsåttmålen og parrysåttmålen. Og i år spør jeg vid, hvordan handfærer vi vevlagsbrøytingar? Hagstova førja, som i ødlån arbeider etter å skipa hagtøl etter en alt så leste under ST, legger stånden og lea. Og vi har valgt, vi kommer jo avviser ut, og færre gjerne rundt å lete nekrar av okkara arbeidsoppgaven innan vevlagsøkje og i hentan hagtels hem. Og således lyse og kvønnhått vid handfæra vevlagsbrøytingar. Og således kunne vi som fraløyer samarbeider okkom i åndeland, og annars fylltja gongtene her tjåkkom. Okkurs praktisk, skreien lyst og sast av skjermen. Det tog kommet en lydelig brøyting, og til den seneste framløven, setanparsten, hun tidsen av skra. Det mest så vi kanskje enda lydsendrøren. Men til området vi halta Tøyer Atlanta, og Maria og vi får røyne at minne av. Og Tori Laksa klar her, så han nesten skal halta framløv. Det godt om han kommer her og får mikrofonen på at i åren, bankt åren høren. Ja, så nu får vi det gongt, og den første som legger 4 til Tori Laksa fra Vevstående, og for å ta som vevmatiker. Og i 122 år, Loksvar. Ja. Og etter henne kommer så ei Grønadel om vevlags avviser. Takk for det. Ja,
God dag. Jeg er Tor Laksa, og jeg arbeider av Vevstående som vevfrøynker. Og vi har nå er vi i gang i 4 år av Vevstående, og har alltid haft et hengende punkt som data. Men vi har så finnes gjort et tøyme som helt oppgave samle alle vevmåtinger og få takkvater og få det gjort der allmenne. Og nå narskast at vi tar okkur som ikke allment, så til så tar jeg har vi her i det. Først, vevmåtinger gjør der i førjen og i 112 år, så jeg er 173. Onker data som i det, det helt etter sånn 173. Anna ikke helt så langt vi tar data. Men hvis vi var begynner, det nekt data og ikke nekt tøy. Så vi tar hita måtinger og gjør der. Det bare data fra havn, verste nevna, jeg har videre. Hita måtinger har gjort der i Øtlar, og det her fra 1873. Jeg vet ikke om jeg finner den her. Nei. Vi så melhiten, han växande i jøkkenen hos årene, så resten. Tendensen, altså, ja, han fluktuerande, men tendensen at melhiten växer. Det har han tog ikke alltid gjort. Mittlen cirka 1930 og 1940 har man lagt en tendenslinje her, så har det vært minkande. Det har blitt kaldere. Men det en helt annen diskusjon, og han tar ikke det. Mest melhiten, Molter, han var Molter i 2014, og det var 8,1 stig. Og minst melhiten, han var Molter i 1892, og det var 4,0 stig. Fordeler vi det på måneder, så har vi her den midterste kurvan av svarsta, det melhiten. Den blåa nyeste, det så den kaldeste melhiten Molter, og den røde overvaste til så den heiteste melhiten Molter. Vi gjør ikke noe til så og det en helt tydelig tendenser at først på året, januar, februar, mars, det kaldest, og så kommer vår og sommer, det blir heitere, og vi tar også heiteste måneden fra augustmåneden, julemåneden ikke lengt etter. Og så blir det kaldere etter, og nok så oververst at desember måned faktisk mye kaldere enn mars. Det lukket at den heiteste mye i mars heitere enn det heiteste mye i desember. Annars desember altså heitere enn mars måned. Tar vi ut noe med, så har vi til mest hita måltan hvert år i så igjen 1873. Og her ja, det fluktuerer nok så negv, men tendensen altså at det blir ikke nekv heitere. Det nøkelunda lukka heit tjøkkenåtlårene. Med det har sett i 1925, det var 22,60. Og ikke fordelt på måneder, så det, jeg med det sett i juli måned, altså ikke den måned som i mye heitast, august, men den neste heiteste. Og annars så det januar måned, med til januar måned, det vel heitere enn februar, mars og desember. Annars tendensen nok så nekt den samme som vi så i mye. For det kaldeste, her tror jeg vi samme tendens som vi så i mye. Altså til at blir til veksende kurva. Det vil si at det ikke blir til at medheten vekser, det ikke til at det blir heitere og heitere, faktisk det ikke blir lukket kaldt som det gjør. Og det kaldeste av Molta, det altså minus 12,5 stig i 1908. Det har vi fordelt på måneder, så har vi etter samme tendens, og med det til å sette i januar måned i 1908. Før vi gjør det, så hittar vi på avfall. Dette akkumulere avfall, altså hvordan jeg kunne regne hver januar i ødelårene. Avfall har vi etter til 1812. Så jeg hittar på stappene, så jeg at faktisk alle litt
hvis man teker ekstremen fra, litt mittlen 1000 og 1500 millimeter om året. Her så åkert år her det meira, og åkert år her det sin minne. Minst avfallet i 1915. Her var 935,4 millimeter. Og mesta til i 2011, han stinker seg av i forhold til alle hinstappene. Her var reknet i 2011 22,1 millimeter. Så det har jo vært ekvelig bort år. Det har vi å hitte på månedene, akkumulere avfall hver måned. Her har vi hittet den måneden her det mest rektmålt og minst. Så gjør vi reelle store mån og mesta og minsta avfall. Hvis vi lykkes så gjør bortsett de 2 torreste månedene, så faktisk alle månedene mittelen 200 og 325 millimeter, tror jeg det regner mest. Og det minste er regnet det under 50 millimeter. Så jeg må si reelle store måneder. Juni og juli der torreste, her ligger det omlai 140 millimeter. Før så ut til å hitte på hvordan jeg regner det så og på et døgn. Her metene av hver året mest regnet på et døgn. Eller på 40 timer. Og her så vi at tendensen, han altså veksande. Tendensen i hvordan jeg regner på et år rimelig stabiler, men på et døgn kommer det altså mer regn nye til det regner mest. Metet til sett i 1940, da regner det 76 millimeter på 40 timer. Det som også interessant, vi kunne gå fra etter, den torreste og den våteste juni og våteste juli regner det 134,6 og 134,0. Det mindre enn dobbelt som jeg hva det regner på ett døgn. Og for i september måned. Så, det har vært da, 1940. Dette som meter av hver måned. Her sies det at det er 2 måneder under 50 millimeter til juni og august. Men da regner jeg da 24 og 46,1 millimeter. Det vil si at det om jeg ser nesten nær i årene over det, da jeg regner jeg, så kan det komme ekvelig nye på et døgn. For vi så gjør det til vind. Vind faktisk det vi tar mest av, og det vi tar minst data tøkt av. Dette er det veikeste datasett jeg vil, men etter det vinter så tar vi det vi lokal. Jeg rater etter fra 1928, og noen år som mangler til år 1920, og det lykka en DMI-data og vørndata skal lykka sammankopplast, og til akkurat tror jeg at det ikke blitt godt enn. Men hittar ut på medvinden, den nyeste kurvan, så ligger han nok så støver. Han ligger mittlen 5 og 8 meter om sekundet. Og her ligger han rimelig stabil. Men hittar ut på mest av medvinden, måltan og ihus i årene, så fluktuerer han sin til, men det er en veksende kurva. Om det betyr at det mer vinter, tar det vinter, eller om det betyr at datainnsamlingen, altså vevstøyene tråkene er på noe bedre, det er rett vidt som å prøve hitje på. Men det går ikke oververst at det mer vinter, tar det vinter. Så siste prikkene til der hereste kvillen er målt av hver året. Jeg hadde ikke mer visst arbeid nå, det takker vi om en lukta lød. Medvinteren fordelt på månedene. Her mest vinter, så jeg sier nesten selv, mest vinter om veteren, og minst om sommeren. Men medvinteren altså omlai 5 meter om sekundet om sommeren, og omlai 8 om veteren. Og meste medvinter er målt i februarmåned, 6,8, og minste er målt i august til 4,8.
hetta datasettet har vi bare atter fra 2000, og stadigvæk vi som 3 år mangler. Så altså, hetta ikke så negvar. Nu får vi til oppe av det færre år, det heter faktisk bare fra 2014 til 2024, og her mangler 3 år. Så ja, hetta vi håper for bedre også kjøtt. Men hetta mest medvinter i Molder hver måned. Og fordelt på året, så gjør vi faktisk bare en måned, augustmåned, her mest medvinter under 20 meter om skunde. Da er en 18,9 meter om skunde, det er det vi kallar skri. Altså, ikke stormer, men bare et åren. Alle inne månedene er det altså oppe i storm, i la meira, i mye, da det mest vinter. Mete til i januar måned, nå til det kommer skje med den skunde, og etter mete er alltid råkning vi ødler inne minnast. Dette er mete sett i 31. dag i januar og i 24. var en ød, og ta var nekvinter. Og en nødt til å komme skje her i havn, okkar offisiella mating. Og her er kvirlan, hun sa sakter, hun var fra samme dag, 4,1 millimeter, nei, ikke millimeter, meter av skund. Men kvirlan er atter, der i hovar. Bare juli og august er under 30 meter av skund, og stadigvæk opp i 22 og 80 meter av skund, i nesten 80. Så færer vi til Truste i Førjon, eller i havn, må vi. Det er Mial-Truste og hver nåre. Mial-Truste fluktuerer ekkert enn ekv, men tar vi et ekstrem fra, så ligger det å fluktuere mellom 1006 og 1020 hektopascal. Ta lagsta Mial-Truste mål til mål i 1995 til 1003,8, og det høgsta er mål til i 2003 til 1015,5 hektopascal. Tar vi mesta og høgsta og lagsta truste målt i høver, fordelt på måneder, så er det nok så avhørst at begge det høgsta og det lagsta truste målt nærmere er målt i februar måned. Det høgsta til 1032,4 hektopascal og det lagsta til 988,5 hektopascal. Et annet avhørst er at det er nekst hormoner av haven og landtruste om vetren enn om sommeren. Her er nekst stitter i middelen grafene. Så, for å ta sammen om en riktig data, så har vi hukt på matingar for havnene, og alt med til sjående for havnene. De fleste metene som er sett, aldri faktisk er sett i Vesterboavnen. Det er jo ikke vi, skjønner. Men i behøver kunne si at for hiten, at melhiten vekser, men det er altså ikke tog at den meste hiten vekser. Det er tog at den minste hiten vekser, altså det blir ikke lukket kaldt. Metene er 22,60 i juli måned i 5,5, og minus 12,5 i januar 2018. For avfall, så regner det nægget samme om året, brøytingen er ikke signifikant, men på et døgn regner det altså meira tar det regner mist. Januar er den vataste måltemannen, og vi tror 25 millimeter, og juni er den torraste, vi 4,6 millimeter. Og meter 4, hvordan regner kommer på 40 timer, er 76 millimeter, og det var i september måned og i halvfjers. Det kommer til vind, så brøytes medelvinteren ikke signifikant, men det meste medelvinteren, han brøytes, han vekster. Og her har vi metene, det er bare sett i januar 24, på nødvendig det kommer skje med meteromskunde og i medelvind, og 4,1 meteromskunde er her altså kvile. For trøst, her har vi medeltruste som ikke brøytes signifikant, og metene er altså 1032,4 hektopascal i februar 32 og 948,5 hektopascal i februar 90. Og så er det til at vi skal også takast i fyrværende, mitt eller annet til at
vi har altså ikke alle data klar, eller tøk å vise fram. Og særlig vinteren så veiker, men det et vi arbeider på, og et som være forbedret. Vånende for et rymelig kjøtt å ha bedre vinterdata. Så det måtinger i Jordan imse støven tjøkken har det. Og anker støv bedre enn ånder. Særlig vinter og regn, i prinsippet nesten hite, veik og sånn. Men jeg får ikke snakke vi. Ja, det faktum at det målt på forskjellige tidspunkt. Eller på forskjellige støven. Men det vi kunne ta hatt for det, tar vi vidtgjøre data. Så, dette jeg har data. Spørsmålet velkommen. Eller så kommer bare med å løte, så kan du kjøre den nye. Takk for det, Tori, for å være fremløve. Jeg har alltid villet ta ut til en stått spørning, hvis noen som vil spørre. Det noen? Nei, jeg har ikke noen for vevmaten, men det er øyelig store måneder av meste og minste avfall. Ja. Og spesielt på, kan man korrelere til vi hitaleie? Eller at vi hører at det låter ikke. Man blir sitt det mest avfall av låten, jeg vet ikke. Om man kunne gjøre sånn korrelering her. Det mulig. Jeg tror ikke være ordentlig sikkert. At det er store måneder. Og jeg vet ikke hva hentet i 2011, hvor det var sånn jeg vil regne akkurat da. Kanskje noen andre minnes det. Men at det en sånn, det datasett direkte fra DMI som vi da finner styra, og hatt det nemlig en av de tingene vi skulle finne av. Hvor det så store måneder, og bæg i hæsson, og veisning og hita. Hva henter det? Takk for det. Kjøp en klapp. Ja, det er en spørning av trett. Ja, her var en spørning. Orsaka. Jeg har det som man ser ska man säga, best ujesner. Det är vi halta generellt halta vid att det blir kallt så det blir kallt hetare. Det är sagt att det är det i princip någon men inte tror jag att det blir hetare men tror jag att det inte blir kallt. Och ja, det utlatt eller inte utlatt det har alltid ringt att se ut från här startan bara nu. Men det som jag tänkte själv var också intressant. Det var att det gamla säger alltid att det var mer kavet, det var kallare och det var faktiskt kallare så jag vill nu ta än nu. Årsøysen har vi inte huggt på och har inte ett gott svär här nu. Men jag syns att man snackar om att det räknar mer. Och vi såg nog så tydligt här att det räknar faktiskt inte mer, men tar det när det kommer mest avfall ner. Här är det mer, det är ganska mer intenst att det räknar. Men ja, årsøysen henne känner inte. Ja, tack. Vi må fære å gjøre i skrånne, og nest ei Grønadel om vevlaks avviser. Hej, jag heter Ei. Jag arbetar på Hagstove Färja. Så jag hon här. Och Hagstove, här har vi avbildna av omkvarves Hagtalon och det är så att det är här som heter Veverlax avvisande komma upp i spel.
Men først så får jeg greie sin til fra om hva det som Hagstover gjør, og hvordan vi tar arbeid vi veverlags og avvisning. Hagstover, det fyller først og fremst ST-avsettingen, og det gjør vi lika mye hva det som vi teller. Ofta så det sosial og demografi-haktøl, det folketøl og liv i alder som vi teller. Så det boskaparhaktølene, det BTU, det kan være innflytninger og utflytninger, men det det eisende omkvarves og tverrgrøngende haktøl til det som vi tar som i det. Og da vi gjør det her, så fyller vi alt under grunn, alt sjåa manualen, til det som stander her, eller nærkere av dem. Og det som oftast ST, eller alt sjåa stående som gjør det ut. Og årsøken til at vi gjør det, det såleis at vi tåser samme mål og bruker til samme matene som vi har brukt i London rundt om oss, eller i heimen generelt. Veverlags avvisaner som vi tåser om i det, tar spretta ur nekvån imeskån, manualen eller handboken, som så eller så snikva seg om veverleier, som så sauneier og skipeier i hesa fragrensene her, et slag av veverlags superterninge. Hun heter Global Set of Climate Change Statistics and Indicators. Og så igjen senest da veverlagsdag, så har vi der stående som ombøyer her i dag, som avtaler at vi arbeider skipa vi har som lastene som hentan her, manualen her legger opp til. Og endamålet vi tog at vi får en lødmynd av hvordan det ser ut. Vi veverlagsbrøydingen i fergen i det. Og ikke minst hver gang den hever være, og hver hun verer i fremtiden. Og i hesson datasetten, eller i her, 108 avviser, eller 108 mat. Fevna øl av vårt, akkurat mer relevant enn akkurat annet. Så første stiget i arbeidet til åkken til å være å finne ut av hva det så som relevant for ferger, og hva det som relevant for hvem stånden ser. Og ut fra tog arbeidet så har hver stående funnet seg en chattende avvisa, eller avviser, og til så tar som vi har lagt det fram her i det. Alle disse avvisene, de kunne flokkast. De vil flokka i drivere til vi tar avviser som måter hva det som driver veverlagsbrøytinger. Så det avvirskan, eller impact. Ta det alle de avvirskene, avvisene som måter hva avvirskan veverlagsbrøytinger har. Det kan ha avvirskan av naturen, av samfunnet, eller av boskapen. Så det vipprekne, eller vulnerability, til avviser som mater i kvenn mån, og samfunnet vipprekne, eller hvordan visskipene, eller tilførende kan være høyt av veverlagsbrøydingen. Så det avtøkene, ta røyner vi å greine hver avtøk vil ha gjort, for å minke om selve veverlagsbrøydingene, og til sist det tilleggen, altså hvordan tillegger vi dere til veverlagsbrøydingene som kommer så eller så. Hatt av våre så tar 5 flokkene. Under hver flokke et evne, og hver avvise hører så til et evne. Det et slag av inneholds ivelite, bare 4 tøl, så det som iveskrifter og under-iveskrifter. Et døme her, det det drivere, et evne under driveren orske framløsla, veiting og nusla, og så en avvise nummer 13, som heter endelig orske nusla. Og den endelige orske nuslan, hun defineret i en manuale, som heter International Recommendation for Energy Statistics, og det så her som vi trykker etter alt sjåa
sambarliga i haktølen. Hette er de evnene som driverne hava. Her er nek om vakserhusgass, til folketale, flottninger. Og under de evnene som er vakserhusgass og utlatt, her ligger 8 avviser. Og vi tar valgt han tjattene avvisen som er nummer 4, som er samlet utladet av vakserhusgasset fra tjauarboskapen. Hine lydes ofte øljanegg, og vi er nok eisne nevnt i det. Så er det avvirskanen. Til her nektar fleste avvisene Her er det 4 i tale. Det er cirka en tringer av samleie talen av avvisene. Og til eisen her tar fleste framløvner i det, for å snakke seg om. Her er 4 avvisene her. Det er hakkende sjåarmale, Mial surløyge og sjånen, reilista visetale, og så er det veverlagsbrøytingar og avvirskanen av flottning. Så var det vipprekne. Det er eisne flere evne, til evne til dem som matveretrykt, vipprekner og ibikvar. Og vi tverre hosa noen om odjar som er vipprekner 4 veverlagsbrøytingar. Så er det avtøytsne. Her er til dømes hverandre i orska, og vi tverre at hosa noen om orske og veverlagspolitikk og omlegging eller avtøka av allmenn stole til steinrunden brennevne. Og det siste, det var tilleggen, hvordan tillegger vi dere, ta hittar vi etter skipene av veverlagsmatingen og skipene at det var ivervøke vid luftgøske. Men hva så? Tar vi det lio at mata og mala. Ta er det milingen som er etter, og det er parster av tog som Hakstover skulle gjøre. Hvis jeg ikke vet om haktølene, så har det ikke videre. Men det er så det som Hakstoven stender fire, og det er serfrøyngene som mata. Og jeg er ferdig at bjøre serfrøyngene oppe på gulvet nå. Takk for det. Ja, takk for det. Vi får bare få gjøre det. Nå er vi da etter tøyeratlandet, bare nå. Så Maria, Gunnlaug Støtter Hansen, får jeg legge frem om utlåt. Ja, god dag. Ja, det var da vi skulle så velge indikatorer eller avviser at oss som i det, så var det rett opplagt at ungforstående for at oss som utlåt av vakserskassen, vi har jo gjort opp utlåt av vakserskassen siden 2001. Og ja, hva så kan jeg slide? Skal jeg trykke det? Ja, varsågod. Så snart. Så var det opplagt for etter snedkjørende, og vi har så der valgt at fokusere på den indikatoren eller avvisen som eiter med 4, som eiter utlatt av vakstrøsgasser fra tjåarbudskapen. Og det har vi så valgt til at til sin øvelsen til vi pleier å gjøre. Men i færre gang så husker jeg ikke rett som at jeg er han som har framløp om drøyvarer, som man som kallar det som er drøy med en 18-4 vevlagsbrødingen, så husker jeg bare ikke mer bredt å si hva det kan være, hva kan en drøyvare være. Og her skjøtter vi lykker til det, tror jeg. Uppe gjør noen her bant, det som vi kjenner oss vel til, at man brenner olje, gass og kål, og det er jo noe som vi er i førjen, og så har vi at avskåa, det kjenner vi minne til i førjen, som en veverlagsproblematikker, og så har man teging ved køveevne, nitrogen, det kjenner vi jo eisene i førjen, og så har vi husdjørhaltene, ærlige husdjøren, og det lampeunaren, det er eisen parse av oppgjørende vanlige, det har vi gjør opp i utland. Men med en parsen til er sjående oljen, brenning olje. Men så har vi eisen til som stender hese syne her på en, som vi ofte bare jobber for F-kassene.
Og det gasser som i skipanen, som vi har brukt i føringen kjenner selger til her. Vi har en kølskap, men føringen det selger kølskipaner og bor av skipen. Som det stora. Men eisene hidapumper og her en sånn havspenningslinje. Ser vi eisene et størst klimagass til skipanens tøymen her på. At disse evne til, vi har en kunder, før som FKS-kunder, så hese evne før vi har blitt faset ut spekler fram til 2036. Det er en bjølving og annet. Men bare for å vise, det er det som man råkner som driver i overlagshøpet. Men så er det avvisende som eisen presenterer fyrtrykkene. Innen 4 utlade vakselskasser nemlig til 8 avvisende. Og det som vi fører mest av oss om ideen, eller som kommer sin mer nå. Det den første, det den vanlige, kan man si. Vi gjør oppe hver året. Og så tar nummer 4, som mer knytter at åkere budskapet, førske budskapen. Her en snakker til de 2 her på en, til åbeinleis vakselskass. Utlade åbeinleis vakselskass. Det lømmes, og det gjør vi ikke oppe før nå det burde man kjøtt front, det finnes ikke det, men det lømmes nitrogen, eller noxer og svaveldioksid og små stoffer som i luftene. Og det som hender her på en til noe vi at det hender noe atmosfærkemi og noe vi ozon og Invis som gjør til at hit, altså vitla skapa hitta i atmosfæren, oppi det. Så da tror jeg at det er til lentos nusle, at det ikke kommer inn til, men som det sier, så er det eisen per uibikva, og så er det noe vi uiløver, og noe vi hos alt jo fyrtrykker kunne, hva det bidrar til å gjøre, og så carbon footprint. Og i hesføren det mer, eller det her, snur seg mest om hos husarhaltene. Hva stedet for husarhaltene. Og det huset ganske neste år, vi får ha til etter, så kunne det være en indikator for just mer vi tar. Men det er den første, den vanlige kan man si. Her har tid som jeg har avhørt for sin tid til å nok se denne grafen. Og det her vil ha samlet utlåd av vakselskass i førjon, og her som førner så fra 2001 til 2020. Haksson faktisk kommet i tølen for 24, og det viser til å være en vekster, og her ser man bare oljene, og det øyelig tatt sammenheng med norske, eller sølige oljeførjon, og så kan det samlet utlåd være. Hvis man ser langt nå at olje, søland, eller norskland i førjon, 2024, var høyere enn 2023, så taler fer opp etter. Det fer en 3-4% oppgående vanta. Men henta maten gjør tølen oppa, og derfor er mest bare å ta seg i vi skip om utladet. For ikke detaljene vi underbølger og årsrykker og sånn, men mer i vi skip å ta seg om oppkjenne hvordan det gjør, og hva prinsipper ligger 18-4. Det som du må vel ofte at man omkrasses og greier fra med utlandsstølen, så kommer man nekve spurninger som snikker seg om hva det tidsjer vi, og hva det ikke tidsjer vi, hva man tidsjer utlandsfiske vi, hva man ikke tidsjer skipene, førskip, RSS, og imenskere hva bunkrer Atlantik, Åtaland og Norge, og forskjellige sorter her. Man kan si at mobile endene, hvert helg der vi i skipet, og ta vi gjør opp etter IPCC, altså alt kjøver vevlags, panelet, ta maten som de sier man skal gjøre opp etter. Her det territoriale prinsippet som galtante. Så de teler faktisk alt vi som utlått i førjon. Så skip som bunkrer her teler vi, flåfer som bunkrer her teler vi. Flåfer som bunkrer utenlanda, og man ser hvert de annars har hjemme, og skip som bunkrer, det teler ikke vi. Så det har ofte vært en synder årsøk til at vi så viser tølen til åkken. Jeg har alltid tid å neste sliden her på. Da vi viser tølen, vi får omkvært å presentere tølen, så har vi ofte denne grafen som viser dels det samlet utlatt reia i PPC-metodene, territoriale, men så har vi ofte haft en som viser minus utländsk fiskeskip som har bunkret før, og helt trekker det fra, for jeg viser ikke mer realistisk mynd av hva det er råd til førskolen virksomhet, ja. Og det så eisen til som vi nå har, her en grafer som lykker viser underbølgene som i høybeint. Det heter så fra 5, og her ser man så eisen til kreppene i 90, og man ser eisen som halvt til utladet, som halvt iverskipet være rymelig, ja, eller stabilt.
fra 2000 og her 2016 lär men som man ser det ekvisliga vuxen här på som nu är fått nästan till att och allt hit landbrunar och FK så allt ligger nog så här nere i botten när ja FK sen till vuxen extra så är det ja nya linjen här hon vuxen också när här på men hade akkurat det ämne som tar som för vid nu är för vid att börja spekla utfasa så jag hade här var liksom avvis nummer 1, den vanliga, och han kör ju att den territoriala principen. Och så är det snär nummer 4 som är från the national economy som det heter och har önskon fjärde avvis en höp för tjauarbuskapen. Så jag lärde inte så jävla invecklat som jag ska presentera det mer visa hur vi kommer från att någon kan man säga till 4 vad är vi har lagt att säga och vad vi har checkat från för att komma till det. Urslit, ja. Så att jag visar att det kan mynd till först. Det var nämligen Ajaxon som visste mig att rapporterna om det här indikatorerna här som vi så sitter hukt sin ro och så kommer det mynden här som helt var också gå att ta fram i det. Här man ser nämligen att här åkara alltså monometlen att det ger upp alltså det är faktiskt 2 grundprinciper eller 2 principer man kan vara matar man kan ge upp utlåt och det som vi har gjort efter IPCC det som är territoriala det har vi det över här bant det som punkterar eller ni här bant och national territories and här och så här tar man det som byggva ut i landet men man tar eisen till vi som utanför. Här ser man här ständigt här uppe. Eisen by non-residence units, alltså turister och utländska bilar eller här känns så fyrtåg, flottningsfyrtåg så vi tar några utländska flottningsfyrtåg som virkar i färgerna. Så det har allt vi och utländska fiskeskip och ambassader känner så hade det maten vi gör alltså bäj det som bekvärt det som inte bekvärt burger det täljer vi i och IPCC vanliga territoriala uppgör men det som vi det nu här på just turbine en första rund till det som heter air emission accounts och till en residential mat att göra det uppa här man så nämligen inte tar allt det utländska vi men man tar hinvägen så tar man allt det vi som fyrtøker i färgen eisne leie ut i Öreland. Kan säga. Röjer eller flåfölle, först röjer. Så det är bunkar åt landa så tältar vi just ner. Så det vi skulle träcka fra. Jag så prøver det töl nu och jag kan se sån jag inte finner här är sån overser och jag kan eisne feiler i andra ställen som heter så det bästa boy vi har nu. Så alle bunkrar tja utländskon skipon och flåförn följer skulle träckas fra. Och här skjuter jag nämligen akkurat det här. Här är vi uppe i en, ja, jag kan tänka har vi kanske sagt alltså man kunde alla stöd som man visst kunde jag visst som tons av olja men visst som tons av C2 eindom och månaden mitten tejpa ut hölden runt rockna är 3,15 man gånger det 3,16 så kommer man från ett ena till hit så men är så valt att visa att det som utlät växtgasgas och 1000 tonsen C2 eindom så här för exempel är det tar man till utländska det bebunkrar mest av olja här tar värda så uppe 300 000 tons CO2 eindom så det ser knappt 100 000 tons olja här bant så hade vi så för komma till ta residentiella uppgörna så vart det check fra flåfer färjon det är inte nek flåfer så bunkrar färjon så det är här och inte tal jag sist nek att vi här till så det nästa så ska man släcka träd alltså kvärt ber utlagt ut eller bunkra utalanda som ska tälla vi och uppge och så här ska vi bunkringar chaufför ska skip och flåfern utalands och så projekt en graf här på och det blåa är så flåfer och det gråa är skipene och det svarta är så samla och det här gråa här det så tull från Hackstone här på så det är rätt lätt förande vill det ja så det blåa är mera i vad samtidigt ut att det var kanske inte sant ut att be om tull från Atlantic Airways
Atlantsfløye. Men det her var ut hjemme senaste årsfragrengen, først var 2016, her var det opplyst hva det her utlad men bare det som det kallet fra roteflikving. Og til tog hestølen her, til hestølen her, hette det utladet som stedet fra roteflikving til Atlant. Og så var et tal her i 8, som eisen var et utgangspunkt som de bruker omkringvekkene. Jeg har alltid sett seg noen mål om å minke med utladet. Så hin i midten er bare noe som bare gjør seg en halvensrik i midten her. Men jeg tror at det bare fra roteflikving så sannolikt at det her eier litt vel hakse her. Men hvordan høyt det skal litt, det vet jeg ikke. Husker at det er noe man til neste år, eller ja, vi får prøve å vite om det ikke blir til. Det er heller ikke noe tøl som Hakståen har haft vi sånn oppgjør, så vi skulle lukke ganske. Alt utløsølt er jeg byttet på tøl til Hakståen. Men hette så, det samler jeg, hvis man så legger trekker fra, legger trett til territoriale, så kommer man til å se her oppgjørende her på en så snart ut her. Og stadvekkan, her bare overser og ser feil i resten, så men det reia til den vanliga kan man säga den territoriala och den gröna är från tjåarboskapen och här ser man faktiskt att det ligger några år eller ja så det som man träcker fra och lägger träd är det samma men chans så ska huxa till dömen som flåfärsla och andra ting som manglar komma att göra mynden ännu rättare än det här så hade det som är heja jag vet inte vad du säger hvis omkring spårning så kan man sitta nu. Så, ja. Ja, her var det. Øtingen i 2024 om fra utløsning skipom etter kroppensålen. Det burde vi vite, men det har vi ikke gjort etter. Nei, men jo, jeg tror vi har svært på det. Altså, det kunne jeg sagt til det her. Det som man ser her på at jeg vant det faktisk at det utländska fiskskipene, nu gitt jeg ikke, ja. Det som hendte vid bunkringen til utländska fiskskipene, her var en fyrtøkker som bunkrer, grunnen til det fotlige her på en, det tror jeg at man revser russiska trålere, og tror ikke bunkrer der. Og tror ser man det fattige her, og jeg husker bare at hvis det stadigvæk så snart, da trykker vi at det til timen, så kan man kanskje vante at det ikke det som skiltene. Men jeg har faktisk en atlan om å komme søndag mer til tølen her, presentere det søndag mer, men det var da tiden var ikke stunder til. Så det er det. Takk for det. Så er det Herkar Teidsson og Sissal Ehrenbjerg som får legge fram om vannstøv og hakkaner. Kjør så vel. Vil du ha? Ja. Ja, vi tar oss så... Ja, jeg kan si jeg er Herkar. Jeg arbeider omkvarstående og arbeider land- og sjåkårsteltene. Jeg er PhD og det som jeg har nevnt, hjermøtingerfrøye, fysiske geodesi. Ja. Ja, og jeg er Sissal, og jeg arbeider av Firum, og jeg har en master i klimatdynamikk og en PhD og i teltet her frøye. Og vi tar altså enda nere avviset nummer 24, og ønsker om Sea Level Rise. Språten sier at det er hakkende sjåarmalet av førskånd. Og her er et litt ivligt hva vi får i døgnen, for å lykke at lyse avvisan, og så hvordan man matar avvisan, så for innestående mielhatchingene i globale havstinen, og så for siste alle holdt vi de første tølene og matingar, og modeller, og hva vi gjør i førgen. Så avvisen nummer 24, han som jeg nevnte i eisene, han en av sånne en avskan, han plockar som avskan, eller impact ønskon, og evne techen og overlagsbrøytingar. Temaet hav og strenter, og mathotteren hattarmating.
så mat och hade bröting per år hade mat ja och vi skiljer mellan två imisk mat det globala mealhatchingen global mean sea level rise och brötingar vi står på den showmalan lokala brötingar och vi kan lukka för jocken kui att showmalan hackar. Det så jag vet utan två rövn som vi tar. Det är ett ämne som är nog snägt framme. Kanske en av dem man ser avskannon som är ekvisligast och här som är byggt för neck för bojer kring hemmen är ju städsätter vi showarmalan. Och till hösten tvär årsökt till till att vatten läxa chatshonon från brannande iskapon i Grönland och Antarktis annars jöklon som helt runt omkring hemmen. Och så har vi att medelheten i hemmen växer och det ger så att checkfrun vickast. Han vill hetare och fyllmer. Ja. Och hur så matar detta? Ta matar vi hövsheten 2 matjotton. Vi tar fylgesveinar som matar haddarbrötingar eller hadder fra fylgesveinar ner till checkfen. Det kallas vi satellite altimetry enskon och det första altimetry-satelliterna eller haddarmatingar fylgesveinarna tar vår sender upp om 3,5 och vi tar så tojaröjer fra om vi matningen globalt så igen 1993. Det som är vid timern är att det är bäst att göra matningar ut i öppna havet. Så att det norska landet så vill lyckas med det signaler som man matar. Det är skräckläs inte så det är ringt att få god töl och goda data här. Så inne vid landet så har vi typ bättre att mata brötingar till vi vastu matarum. Det som kallas för tight gauges enskon. Och i förrjun har vi lärt med tjej vastu matare till landsverk som rekt här. Selve Sjurasson til landsverket han tar seg med om det her i fjør. Men somleis hadde jeg en tøyere fra DMI, som er fra 1926 og til 2006 i havn. Og vi får komme sin inn og alle disse her vastumaterne settene. Så gongten i som globale havstinnen, til første parten av avvisene, det er det baserar sig på att fylgesveinarna som har matat sig 1993. Vi tar 30 år mer än 30 år av matingen. Och här är också tydlig gång i röjene att vi har en hackande vastöve. Och somleis har vi inte bara en hackande vastöve. Man börjar vid att hitta efter lyckas med gärna simpla regression av som brötingen. Här som man är rätt att säga att de hackar vi en bestämt en alltså hade om året 3,3 mm om året men hvis man har grejat den där så ser man isen att faktiskt en fair brötes så vi tar en fair bröting och i hatchingsna här som man i 2,5 säger 2,1 mm om året är det nu ut som väldigt fjärd 4,5 mm om året så det är en acceleration i hatchingsna av medelhavsstinnen globalt. Och jag kan lukka lägga till att man tar så globalt, det är mest inte samma som lokalt. Alltså det man kan ha helt tendenser anpå kvar man matar det men tar man hickar att det samlar havötsnon så är detta gångten. Och dessa tölna är från en grein till Hamilton och Örn Ritundon och till Nature Communications från i fjör. Somleis så har vi kan hitta efter forsaknon baserat på att se goda data som vi har från 1993 och fram till fjör eller i år. Och det är sån standardpars av IPCC-rapporten. Och vi ser att vi som tvärskajnon
så man börjar mata så är det en hatching på 111 mm. Och fram efter nästa 30 år så ser vi en större hatching, alltså att det är för att säkerställa om man för 130 mm. Det är imisk scenarier och det är man överse knyttar att men det är nog ötlen för det som man kan vänta till globala miljön. Ja, så jag får göra ordet till Sissa. Ja. Ja, så så IPCC tåsar vid tåsar om sjörmalshatching och om att det är globala havnivåer, att det är växte, hvis man kan säga så, 20 centimeter så är 1900 och därför att hålla fram via växa utjökna ett klimatscenario som de har och det är näka här det hitta efter berg folkavväxtre och hitta ökning och och hur väl om vi klarar att hålla Paris-avtalet och i ötlon scenarion så för sjörmalen är hacka och så att träd häson så för hända ner hatchingen att göra att det som kallas för extreme sea level, alltså att det är flow för att hacka rävliga negv mera. Och det är mittlen 2030 för och i år 2003 och fram till att 100 års händingar för att hämta flera för året och i år 2100 och i några av dem mer extrema framtidiga scenarion. Och NASA har just en vattenstøverrocknare, hvis man själv vill hotla pröva så kan man få in A och så kan man faktiskt trusta A förjar. Och det som vi tycker från sin elit någon är att förjar är ute i inte goda öknon och att det är så mycket havnivå bröjtingar. Ja, så det är som att stanna här kan ska minkar lokalt men det globalt hackar och så tjockon är vi inte ut det mest äggvisliga hackingen men vi det är ju det goda öknon. Ja, och så kan man klicka, man kan få in och klicka den i rocknaren och så hitta och kvar fyra scenario kosnäck därför hack i färjan och här är att i 2030 hvis vi nu hej hilte och kom till 1,5 grader så skulle vattenstøvan växa 13 centimeter det är som är överst och titta samma för ett scenario men hvis man fer till 2030 och är 2100 så är så växer sjømalen eller han ökest i färjan helt upp till 45 centimeter och det mest äggvisliga scenario och så ner under ratan och till hur så kött tar brötest och här är det fyra te som är mer medium heating här är ratan äggvisligast från 2004 till 2003 och så minkar hon faktiskt från 2004 till 2100 men hvis vi tar äggvisliga hitta ökning så får hon att växa och alltså accelerera helt fram till år 2100. Ja. Och testar här så kvart man brukar när man räknar regionala att det är stora effekter och stereodynamik som är till dömes bröjtingar och i rådjäsne och så är det jöklar och land eller vatten och landet. Ja. Och så från i fjör tar sig Beje Boy Hansen och Sölve Sjurason från landsverk och matingar till landsverk. Och här är matingar och tjejstöjer. Och tann i mitten här är ratata och matingon. Och så är det till högre här är det mittla och till vänster här i sjøvarfallet till på 7 år. Men hvis man hickar efter matingon så ser man att här är glopp och här är onkra fluktuationer av maten i blir flotter och det som är vid maten är att osäkerheten för hese cirka 15 år hon är 5 centimeter och hatchingen det som man hälter för det som jag är hon är isne
här allai. Så det är inte ringt att bruka hesa matingar till med om hatching vi följer. Och hvis vi inte komma nära ett land än vad vi kunde visa lite om. Men så har vi ett havmodell av fyrum som vi då mensam vi havstående. Här vi har ett klimatbokasound och till simpelthen är vi har satellitdata och global havmodell. Och så har vi kost följar i Noi och så är det ett ha-upplösmodell för följar. Och så har vi hukt efter Eurajack och hukt efter showarmalan här. Och det som heter datasettet visar till att medelhatchingen är omlai 2,9 mm per år. Och det är så 4,6 för allt togärskaje. Och det samsvarar nog så väl vid det globala. Jag lyder inte minne, men till reisende det som NASA klimatråknar visar att vi får inte minne än det globala. Ja, och så har vi hukt efter och rönt att samarbeta vi matingar till landsverk. Och bara om man kan bruka modellen till att interpolera ett matingarna till. Ja, och ta matingen, hon är så till blåa överst. Och så har vi lagt lufttryck i träd och det avviskar matingarna, det är en trusmating. Och så tar gola är så det som modellen säger. Och så när under har vi träckta frakvärn öron. Så där är matingen och tar gola är modeller. Och här är så en korrelation som heter 0,6. Så det är man kan arbeta vid hvis man gärna vill veta ordentligt efter hur showarmalen hackar i färgen. Och i modellen tar man så cirka 1 kilometer från land medan matingen är just in i en kaj. Och tar vi så hittar efter till långste togärserierna vi tar från färgen från 1900 och Nökraltrush till 2006 så såg vi att hatchingen är omlai 2 mm per år. Och så rönt vi att för luncharna och så är det nutch stö men hon är så flott. Ja, så hon är bara flott upp och ner och här ständ hon visste att det är hacka 6 mm 6,4 per år och till så det är inte reellt men till det snackar vi att man häver byggt kajerna ut halvtid så tog till avvirka här. Och hvis vi så gör en försök eller en projektion så har vi då inte gjort en linjära och en annan ordans projektion. Ja, och det är så den gröna är första ordan och den absinkola och här och hinnon är det andra ordan och så 3 ordan. Och det som är att här som vi är i det tar jag filtra vid det gröna, alltså 24, vi är snär 11. Men det mest konservativa för 2003 är tar vi att stära mittlen då i gröna och det lilla. Ja. Ja. Så för att ta samman om så har vi alltså är som avvisan att vi har det första mötet som är det globala mötet att fairbrötingen eller fairhatchingen är 4,5 mm om året globalt i fjör och att det hackar år om år. Och att vi vill tvärskaje så 30 år satellitmating så har vi 111 mm hatching. Det är Far Coast Helmintlen visar en hatching i en syntetisk tvärskaje från 1950 till 20 på 30 mm om året eller 2,9. Och att där kommer de matingarna till TMI visar en hatching från Shale Trush till 2006 i 1,9 mm om året. Det är som man säger det simplaste eller regressioner, så en linjer regression av teorierna. Ja. Ja. Och så i samband vi hackan till showarmalan i förrjun här är den största ovissan, jag bär i förrjun och globalt är
brøyting i skapnån. Som nu, helt man ikke at det er for brana. Men hvis det er knapplig brana, så tar vi om et sted med en tjej og 4 meter. Hatchik. Og näst största ovissan är så bröjting i storskala rage. Och det för okon lokalt. Och hända ner hatchingen som kan virka sin lite hon för så att ha vissar att 100 års händingar för att hända nek oftare och i framtiden. Ja. Tack. Tack för det. Jeg vet ikke om noen spørninger vi mottar gang til spørninger reisende, selv om vi er lydsindre atterråd. Hva er hånden opp? Her var en, her oppe, Jari. Takk for billetten. I morgen hørte jeg at store internasjonale granskere har vært fremme med kritikk av IPCC. Her tar kritikk IPCC at undervurdere nivået, hakken i havnen. Maximala hakan för 1 meter. Det ser lite annat att ta Jessen och Paulus det kanske behöver få till det. Att det kan vi betyda. Ja, alltså det kommer ju från att det och det vet man ju att klimamodell här var stora troplikar vi och glacier och Torsten Jensen hon är ju professor i glaciologi och vis hälften av Grönland är veck och man är nog så konservativ och i synnestomaton och hvis Grönland brannar så växer globala vasstöar 6 meter och hvis att det så knappt smälter nekshot där man helter så tåsar vi dem nämligen flera meter men i halvt man vill gärna vara inte konservativ och allt det vi ser att det är mest konservativa. Ja. Nu är det Ian Solte från Havstovne som kommer att ta oss om Sörlägga i Sjönon. Och vi håller fram till knappt klockan 3 tar vi en kaffestäcker. Körs väl. Where did I? Yes, point. I'll be speaking in English just to keep you all awake. It's not only Netflix that speaks in English. Scientists do it too sometimes. Yeah, my name's Ian Salter. I'm a chemical oceanographer based at Havstorven. And I was asked today to talk to you about ocean acidification, which has found the name Miel Sulag Uyshegfa in Faroese. And this corresponds to Sustainable Development Goal 14, Life Below Water. And it specifically refers to one of those 158 indicators we were hearing about earlier, which has got the catchy name of 14.3.1. And it refers to average marine acidity measured at an agreed suite of sampling stations across the globe. Ocean acidification is sometimes known as the other CO2 problem. It has the more poetic phrasing in English of the evil twin of global warming. Evil twin because it's probably less well documented or at least known about compared to global warming, the rise of temperature. But a twin in the sense that it's something that's brought about by increased concentrations of carbon dioxide in the atmosphere. And I think given that, it's important to just quickly revisit the scale of the changes we're talking about here. There is still some skepticism about this. What this graph shows is the release of carbon dioxide into the atmosphere through the combustion of fossil fuels and changes in land use since the start of the Industrial Revolution in 1850. So fossil fuels is gray on the graph there. And you can see the sharp increase in that release, and it corresponds to around 35 gigatons of carbon dioxide per year at the moment. That's 35 billion tons of carbon dioxide.
And that, of course, that manifests itself in an increase in the concentration of atmospheric CO2, and that's been reported from observations. So this is perhaps the most famous observation series that documents that. It's known as the Keeling curve. It's named after the scientists who established this atmospheric observatory based in Hawaii, which measures atmospheric CO2 concentrations, and you can see this sharp increase from when these observations began in 1965 up towards present day, going from 320 parts per million to over 400 now. It's even higher than that now. It's also possible to reconstruct carbon dioxide in the atmosphere over longer time scales, and that's important to understand the natural variability of the system. This is often another kind of criticism that you hear, that it's just part of the natural variability. And you can do that by examining ice core records. So if you drill down through ice cores in Antarctica, you're effectively drilling back through time. The deeper down you go, the further back in time you go. And those ice cores can be dated through looking at layers of ice formation, but also using isotopes. And when the ice forms, it traps little bubbles of air in it. And these act as kind of time capsules because they preserve the conditions of the atmosphere at the time they were formed. So you can analyze the CO2 concentration in these little air bubbles, and by doing that, you can reconstruct records back over time. So this is one example of that going back 1,000 years only. And you can see that CO2 was relatively stable at a pre-industrial value of around 270 parts per million, up until the start of the Industrial Revolution, when you notice a sharp increase. You can go much further back in time, and this record from the Vostok ice core extends back almost 500,000 years. And this is an important record because you can see the cycle or the variability of CO2 in the atmosphere over this kind of 500,000 time scale. And this variability, which is on the order of around 80 to 100,000 years, corresponds to these glacial and interglacial periods in the Earth's climate history, or ice ages, as they're sometimes referred to. But you can see even within these, and these are triggered by changes in the orbital parameters of the Earth, and then they're amplified by oceanic processes on the Earth. But you can see even within this large natural variation, we're still only dealing with fluctuations on the order of 80 parts per million. So from around 200 in glacial periods to around 280 in interglacial periods. We're in an interglacial period now, obviously. And that corresponds to this pre-industrial value of around 275, 280 parts per million. The red line on that graph shows the increase since the start of the Industrial Revolution. So you can see that it's just completely dwarfing anything that we've measured before. And I think what's important here, it's not so much the absolute value, well, that's alarming enough that it's so high, but it's the rate of change which is important here. It's a sharp increase, a vertical increase. And that makes sense because if you think about it, this has come from burning fossil fuels. Fossil fuels take millions, if not tens of million years to form. And this amount of carbon's being released into the atmosphere over a timescale of a few hundred years. So there's a huge perturbation of these natural cycles of the Earth system. So what's happened to all this CO2 in the atmosphere? About a third of it has remained in the atmosphere. That contributes to global warming through the greenhouse effect, changes in the radiative balance of the atmosphere. About a third of it has been taken up by land plants, and about a third of it has been dissolved in the ocean. So what happens when carbon dioxide enters seawater? The short answer is that the pH decreases, which is where this term ocean acidification comes from. It's worth just revisiting what pH is. Everyone's familiar with pH, but it's actually it's a scale that goes from 1 to 14, but you'll notice from this equation on the board that it's a logarithmic scale. That means for every change in one pH unit actually corresponds to a 10-fold increase or decrease in pH. So that's important to remember because when we're talking about ocean pH, we're talking about quite small changes, but they're small changes on this scale. So you'll see here some common solutions that you'll be familiar with. Battery acid, for example, right on the acidic end of the scale, pH 0 to 1. And then on the basic end, we have things like oven cleaner and drain cleaner, which are alkaline solutions. You'll notice Coca-Cola up there at pH 3, so a very acidic drink. If
If you haven't found a reason to boycott Coca-Cola yet, there's one for you. And distilled water is neutral pH. And you'll see just under that is seawater, which has a slightly alkaline pH of around 8. That's important to bear in mind as well, because when you talk about ocean acidification, it almost makes it sound like the oceans are acidic. They're not acidic, they're alkaline, but they're becoming more acidic through these changes in pH. So the chemistry is a little bit complicated when you get into the depths of it, but this is a very simple representation of it. So basically what happens when CO2 dissolves in seawater, it bonds with water and then it forms this species carbonic acid, which then undergoes these various dissociation reactions. And basically you end up with hydrogen ions. You can see the hydrogen ions on that graph. And that's what causes the acidification. That's why CO2 in the atmosphere leads to ocean acidification, which is an increase in the concentration of these hydrogen ions. So how does it look? Pre-industrial values, the oceans had a pH of around 8.2. Modern values today fall somewhere between 8.0 and 8.1. That sounds like nothing, right? That's what I mentioned earlier, this logarithmic scale. But that actually corresponds to around a 60% increase in the concentration of protons in seawater or hydrogen ions. And by 2100, it's expected to fall further to 7.6, which by that point will correspond to a near 300% change in the acidity of seawater. These changes are very, very gradual from year to year, so you actually need really long time series to be able to show this in marine systems. And there are only a few of those that exist around the world. The closest one to us and the most relevant is one in Iceland, which started in 1985. And you can see from this graph that the pH has been steadily declining over that 30-year observation period and has dropped by around 0.1 pH units. But you need a lot of observations. You can also see the variability on that graph as well. It's also important to note that these changes are not going to be the same all over the globe. Some areas are anticipated to become acidic or more acidic quicker than others. So what this shows is the relative change in ocean acidity compared to the 1990s by the end of the century. And the darker red colors show those areas that are likely to experience more acidification. And you can see in the north, in the North Atlantic and the Arctic, those are the areas that are likely to become more acidic. That's right where we are. Partly that is due to colder temperatures in these areas and freshwater input. So gases are typically more soluble in colder water, so there's more CO2 going into the system, and there's a lot of freshwater input from Arctic rivers and ice melt, which changes the capacity of seawater to buffer against these changes. So why is this relevant, and why is it relevant for the Faroe Islands? That's because of its impact on biology. This primarily affects organisms that build shells and structures out of calcium carbonate. And that covers a whole range of organisms, so many different species of marine plankton. They build shells out of calcium carbonate. And it's important to remember that these are the base of the marine food web, so all life in the ocean is completely dependent on these, including fish. And then corals as well, they also use calcium carbonate, and these are important habitats and nursery grounds. And then there's some experimental evidence to show that there's a direct impact of ocean pH on juvenile fish. So before fish develop gills, they don't actually have the ability to regulate their internal pH, so they're completely susceptible to the pH of their environment. So the experiments that have been done showing or subjecting juvenile fish to increasing levels of ocean acidification show a much lower survival rate as pH drops before they develop their gills. It does not affect adult fish so much. So how do we measure this? It's incredibly difficult to actually measure this reliably. Here there are kind of 4 parameters that are important to know about. One is PCO2, which is the partial pressure of carbon dioxide. That's the amount of CO2 as a gas that's in equilibrium with seawater. Then there's pH, which we've already discussed, the amount of hydrogen ions in seawater. There's this concept called total alkalinity, which is somehow the buffering capacity of seawater. You can think of that as like a sponge that can soak up these acidic properties. And then total dissolved inorganic carbon. So all of those 4 things can be measured analytically. And that's important for this indicator because each
every time you try to measure one of these things, it has a certain level of analytical uncertainty associated with it, and you can kind of constrain what that is by analyzing reference material. And I've actually kind of changed the way that we've been measuring this at Havstorven, because originally we were measuring total alkalinity and dissolved inorganic carbon, and then you can kind of calculate the other values, so ocean pH. But this is very, the instrument to do this is very unreliable, and the data that was coming out was not very good, and I was just not very satisfied with the sustainability of this approach, and also it was very inefficient time-wise. So we've actually changed now, and we've developed methods, or implemented methods, I should say, to measure pH directly and also total alkalinity. So the way this indicator works is that they have defined 3 different categories depending on the quality of data that you produce. So one which they call climate quality, and in their own documentation, the UN mentioned that this is only achievable by a few specialist labs throughout the world. And then something they call weather quality, which they report most competent analytical labs should be able to produce data in this category. And then this third category, which is undefined, which is specifically aimed at countries that are just starting to get into making these measurements and to build capacity in the hope of moving up to the others. And that's kind of where we started, obviously, some years ago. Those numbers are not so relevant, but, well, they are extremely relevant, but you don't have to remember them. But they are basically the constraints that this indicator have put on. So you can see the precision that we're looking at here is like 0.04% on a measurement. So any of you that have done analytical chemistry will appreciate just how difficult it is to get that level of precision. The old methods that we were using had a precision of about 0.1 and 1%, which put us in this undefined category. So we were not even actually in a position to report this data as part of the indicator goal. But these new methods are much better, they're much more stable. So for pH, we're actually up in the climate category now. We have a precision of less than 0.03%. And for the alkalinity, we're right on the border between climate and weather. So we have a precision of 2.5, and you need to be less than 2 for the climate. So we've drastically improved the methodology, and now we're producing data that can actually respond to this indicator. And as I mentioned, part of the reason that you need such good precision on these measurements is because the changes are so small. We're talking about changes that are 0.04% per year, so we need a precision that's much better than that. That's why it's less than 0.03%. So how do we measure this? We measure this as part of our kind of oceanographic survey work, where we go out with our research vessel 4 times a year and we run these transects away from the Faroe Islands, measure a whole range of chemical, physical, and biological properties of seawater. And at some of the stations, we've selected for sampling for carbonate chemistry to measure ocean pH. So the ones I'm just highlighting today is N14 in the north and N4 and V6. And these are important because they're subject to different water masses. So you can see N4, for example, is receiving influence from this kind of Arctic water coming towards it, and so forth. So here's just kind of a glimpse of some of the data at these 3 different stations. So this shows measurements that were made in 2017 at these 3 stations, and measurements that were made in 2023 in orange. And you can see at all 3 of those stations we measure lower pH now than we did 6 years ago. So we actually can also detect this ocean acidification trend in Faroese waters. And when you do the calculations, they correspond to a change per year on the order of, for N14 and V6, between 0.03% and 0.05%. So that's actually in line with this prediction of 0.04% per year. And at the station N5, the change is actually much higher. So either that's because these measurements that were made initially are not good enough data quality, but that's the same case for all the stations, or that's experiencing bigger changes because it's subject to Arctic water. So to summarize, for indicator 14.3.1, ocean acidification is a pressure resulting from climate change that we're also experiencing in Faroese waters. We've now developed methods that meet the stringent data requirements for indicator 14.3.1, and our preliminary analysis shows that acidification is progressing in Faroese waters at the expected rate and perhaps even a greater rate than predicted. Recommendations for the future: we don't have good measurements in the shelf system,
landgrunnen, because we require many more measurements to do that. It's a much more variable system, and that's just not tractable with the way we do it. So we need to invest in newer technologies like sensors and automated samplers in order to get the right amount of data to do that. So yeah, thank you for your attention. Sorry. I went a bit over. Några spårningar till igen. You're welcome to ask the question in Faroese. Ja, så sätter spårningarna förskon. Vi kunde ju sen ta nu i stretchen och så inte spårningar nu. Så håller vi för att göra till nästa framlöv till Archivang. Så för att ta oss om raillistar i förrän. Tittar med? Jeg er Archivang, og jeg arbeider av sjøkjøreteltene av Kjøsanden, og jeg får snakke om han avvisan som er et reilista visetel. Han hører, som jeg sier, Janne til den bølgen, som er om utbrøsle og støve til plante og gjøresløv. Reilista visetel bygger av reilistan. Til det ganske hørste man. Men det er liste her man gjør en meting av hva vanten er for at gjøre eller planteslag dør ut. Onker omsetter til hva er tøyningar veien. Og til arbeidet er så samskipet av Natur- og Varvestestånden, alt sjøa, i OCN. Og ta sed av de djørene og plantene og i seg her høttene og balkaner. Men det er så ikke at tar færre fra, hvis vi tenker at han som er LCFist, least concern, altså minst storan, til den overste, her det er utdett. Hvis tøyningarveien er maksimaler, så er slæget utdett. Og på enda måten kan man gjøre en meting av hva høttene står i sløven og ære. Jeg stod lagart så har vi tidlig 2 dømer. Hvis tid færre inn og løyta av Wikipedia etter en plante eller gjørasleie, det er enska Wikipedia, så sutjer det ofte er en sånn faktaboks overst av søgene, og øyelig ofte er så eisne conservation status vi her. Jeg har så tidlig bare slattebøkene og Gårdfoglen, bare for å illustrere noen dømer. Og hvis jeg tar slattebøkene først, hon er ute i bøkken som heter CR. Det er stilling for critically endangered, eller CR-høyt. Og hon var jo vanlig her om akkurat alle gjør før, men er det ikke langer. Nå er hun bare i vestara parten av Nord-Atlantshavet. Og jeg gjør det til Gårdfoglen, så synes jeg at han er i bøkken langs til venstre. Altså han er jo der. Den siste Gårdfoglen ble nok skåten i Osland og i Ajan-Tveialtrøs. Men dette viser så man kan bruke disse her balkaner til at møte om hva høttene står i sløven er. Og til sånn at faste hottaller man bruker, og til avsett avvis ned i OCN. Og for at du kan køre slæ i en balk, så skulle noen traiter oppfylltjast. Og jeg har også lukket å nevne så her. Det er nyeste balkene her. Så vi kunne godt sette slæ i en balk, men her var vi ikke dataene i leie, så kan man også, man kan velge å si vi gjør ikke noe meting av slænen, så kaller man det not evaluated, eller man sier vi kunne kanskje gjøre denne meting, men vi meter at dataene er ikke noe gode, så er det data deficient eller datatråd. Det er så man kan fylle sin stien og i sine grafene nere. Og til så særlig her tror jeg balkaner, som er en mest her som har AHO, at det er her som sløyen er i tøyninger våa ordentlig. Og det er treitene som det ofte hittar etter, det hever annet på, eller det hever negagerer vi populasjonene av slænen, bofjeltene og habitatet. Det kan være
det en brottlig kjøtminskning av populasjonene, eller en landafløy, altså en brøyting i landafløylige utbrøstelene, habitaten og kjøslænen, det er ganske særlig relevant for planteslø. Populationen eller bofølten langt løytel og minkar, eller en sera løytel. Og så teker man disse faktorene sammen, og man kan jo også gjøre en modellering av hva støvene er, men kanskje imot til det som vi har å si, for det her du har matinger og lengre tøyerserier, vi her inne i anøkron som kanskje sintemere. Vi må finne noen data fram som vi må tolke for å vite hvordan støvene. Og tar vi et avsette sånne trader, så det faktisk 2 måter jeg gjør på. Vi kunne tenke at de globale medingsene som IOCN hever, og se det til av førskslø, eller vi kunne gå ferdig ut østene og gjøre medinger og samle data i fargen østene til sjående et negv større arbeid. Og reellist av visetallet, eller reellist index, det bygges også enda ned listan som man hever råknet seg frem til. Her fer at gjørasle at det numerisk vire annet på hva for bølg det i. Tøyninger var i en laver, altså det vil si ikke høyt, for det 0 stig. Her stender møbelig utdett, men til faktisk møbelig utdett, eller utdett til å ferde samme, til alle så til 5. Og så tøllen i midtlene. Og et indekse, til måter brøytingene og samleie tøyninger var noen iver, ja, det kommer iver av oss gjørebalkar, men vi kunne også hukt bare. Vi kunne tidsje foklene i fargen bare hukte taimon, eller kveldene, og så har vi funnet et indeks. Og indekset høyt, tøyninger veien laver, det lagt, tøyninger veien høver. Indekset ligger mellom 0 og 8, og det var råknet såleis, hvis vi hadde 100 slø, og i utråkningen tjåken, så hadde det finnes hver sitt nummer, mellom 0 og 5, og det har man så sett i måter til at ødel hadde finnes 5. Altså, det er det maksimale virus som jeg sier 100 sløyene kunne få, til 500. Jeg har ikke tidlig lukningen av vi, men hun visst nok det maksimale virus minus det verlige virus dividerer vi det maksimale virus, så du ender vi en brøtje som mellom 0 og 8. Og IOCN har faktisk gjort matinger 5 bølger. Her man meter man har noe gode data til å kunne gjøre et globalt indeks. Og hvis vi sier etter foklen, så det nok så stabile. Pattene et lutsynder negativer, men de korallene her en sterk negativ trend. Og da kommer vi sånn inn at det som Ian sier på Antjania, korallene større vanta, særlig imot til havehittene og surner. Kanskje lykke for atter til her. Vi snakker sånn om vevlagsbrøydinger, men her høttene sånn ikke bare vevlagsbrøydinger. Det kan også være mannskap der. Det kan være vøye av djøren, eller øyletting av habitaten imot til bitching, eller skåarhøtting, eller hva det skal være. Så det er naturlig at vi høyest ikke har noe vi vevlagsbrøydinger gjør. Så også jeg nevner at det ble jo faktisk en første reiliste gjørter, det kallet det en 4-bildsreiliste i 2005. Det var Anna Maria Fossa, Magnus Gård og Jens Hansen, og de hukte etter tøyning av noen 4 fugl og planter i fargen. Og de kom til at man kunne bølge 44 planteslø og 43 fugleslø. Og hvis jeg ikke ser pie-charten her, så synes jeg at for plantene en hampelig store bølger her det ikke blir til at gjøre noe. Her bølgingen vi mangler dater. Og fuglene her en hampelig store bølger her det er nesten høyt. Og man kan si mest avhørt til den reie, gule og oransje farveie. Tror jeg kanskje, kan man si.
tar nok så jauner, og det altså, tar høttene balkaner, vulnerable, endangered og critically endangered. Vi breker høtt og ser høtta. Her er også en nøkkersløm, hvis du ikke det blåa. At det her er nøkker som det er slitt for regionally extinct, altså ute i fargen. Og det videre at det fuglar og planteslø som hemmer vi i fargen før, og som ikke langer. Og hvis de ferger av heimasønene til hakstovene, så kunne de østene suttja hentan her avvisan. Her de har rocknen den reilista visetale. Og det ut fra 23 sutjarasløven og 21 fuglasløven. Det var ikke ringt å finne av hver disse tølene kommer fra. Og det som jeg gitt meg til at her har man tidset til globale virene til IUCN og innførst de 4 kjent djurasløy i fargene. Og til dem så sutjarasløyene vil jeg gjenge ut fra havsutgjør. Altså kveler, kåpar. Og hvis jeg ikke etter trenden, han jo ikke så han ikke så negativer, han nok så jauner, men negativer til endans. Og hvis vi samarbeider til vi indeksene stand fra, hvis vi får atter til her, og ikke etter, ikke borte fra korallen, at det noe det samme. Og vi vet at trustig av djur og planteslø økest, og vi misser djur og planteslø kvant det. Det omkring sagt at vi i en skal kalle det for en extinction crisis, altså tøyningarkreppe, eller hva man skal kalle det. Så også jeg enda vi at kan skal komme med en hosgåte eller tilmelde at hvis nu, hvordan skulle man gjørst i fargen hvis man skulle gjørst at øyla fullførst realistiske arbeid. Det vil sånn kreve til at tar stående som arbeider vi løfred fjellbrettene, naturdater, at tar slå oss sammen og gjøre en realistisk. Det er ikke noe som en personer og en stående kan gjøre. Nu har vi korset låga inn i 4 havstående, omkorstående og kjøsene her, men det kan sånn være stående av østene. For å skal bare se til 4 rom private stående som gjør kanningarbeid. Men altså, at onker stående må sette seg sammen, framlegge en reilista som kan innrapporteres til hakstående, som så kan rapportere arbeid videre til SD. Så sånn skal. Det er det som jeg har gjort. Akka? Nei, det står ferdig å gjøre. Det Sølve Kjøresson. God dag. Jeg heter Sølve Kjøresson, kom fra Landsversk. Jeg forrider her, og jeg faktisk vil at samle dater inn mest. Jeg tror ikke jeg dater. Men vi så blir avvist nummer 24. Maria nevnte så avvist når noen andre eisen nevnt avvist her. Ja. Så kunne jeg køre derfra et felt han da veien. Lykke få til å gjøre det så her. Hva slik at meg? Ja, det gleder jeg å kjøre. Ok. Vet du? Ja. Så, jeg vet, vi har gjort en framlø av Landsversk om vevlagsbrøytingar og avvarskan av flottning. Vi tar jo landsveinar en halta.
så det snir avvis nummer 76 som vi da har tolka litt lydsinter på og har fokusert på. Så det ligger som helt stått, sinter om avvisan og sinter landsveier og sinter hva vi alle arbeider vi. Hette så det som avviser 76 cirka dreier seg om halvt igjen. Han nyttet til å møte om vantar og avleggingar av vevlagsbrøytingen vid flottninge, hvordan vever fyrbrykte, stormar og hakkande sjåarmale og hittabrøytningar avvarska flottning. Og trygt og hvordan det vi kjær vi tåler. Det ligger som tal man bruker han til, kan man säga. Og så har jeg lagt her, hver avvarsen definerer over, så det er tulltjeng av sin reisning avvarsen. Ja, her så over parsta förjon, det var landsvägar, ja. Och här så såna parsta förjon och så har några avbjörningar och till akkurat som Teiba nämnde Herkar och Sissal om det vi och Eisen Weverstad om att väcka brötesta och vi får hackande körmåla. Så avbjörningar till som i det årlopp, omalopp, skrilopp, skavalopp, brim och stormar. Tilga som klassiker som vi har att det kommer till väverleie. Hva det avbjørningen som av vev. Og til her vi rekten noen eisene, det glemte jeg å si, og hatt det som hun siste nevnte, sånn råkner fra NASA. Og her det sannlukt at det hackar, og at det her så mial. Men det det samme som det har sagt. Og så hokser jeg, kan du av verste vite, hvordan jeg veier tjokken kan skrive vanta for akkurat som hvis kjørmalen hackar. Så vi har faktisk 2,6 kilometer av vealångt som under 6 meter hatt, altså fra nolla. Og her markerer vi reion og nere i korslån. Vi kan si at det er sånn at två stør som særlig utsett, og det er altså her bridgingarna om Kvannarsund og Haraldsund. Der er jo øyliga nærvia, og her kan brim være ekvislitt, og man kan ikke bruke veien hvis det er forrikt vever. Som är skiljer då så kommer det vant noen synte mer av det samme vekst som vi har i framtiden. Som är skiljer med slåkan här. Så tog det tøtning for åkna vi trykker veiene at det tålet er vekkere med landet. Så avsen ikke åkken til resten av 2,6 veldig simpelt, men det er til enn vi at vi er kjær, vi er nok så kompleks, kan man si, likevel. Det er nekka brikkvarer, nekka ui vevene. Det er så stor at her er noen kvalpa særlig som er lagt. Og så er det hva er det som er avbjørninger vi har i det, som vi kunne vant noen kanskje sitte mer av i fremtiden. Ja. Så her er en liten filmer, at jeg viser det igjen, som landsverket gjørst. Noen har kanskje se. Ja, vi nu senast vi hade ölen kan kava vi ta kom åren årsskifte och kaven har la halt lycka till 12 januari nu och ta för att räkna öligt land. Det blev överför och det blev så lågt i veckan och då blev det så reellt ekvisligt. Vi skrasset och halvfjärs överlopp innan för faktiskt inte så några timmar. Men allerhelst er det nekk flere enn halvfjers. Det så gjør vi nå at han tar vi der rundt og rønsa og grappa renner. Så det er alle sin kaven som knappt skulle ur fjøtlen og alt det rekne som har skapt alle ser overlåpene. Vi har haft nekk folk ute nå til å rønsa renner, bare vi lastbilen og maskinen. Så det krever nekk tog, og alle nekk arbeidsorsko. Så til rundt Streimøytene og Estrøytene og også Norrøytene til Øljanek og overlopp som overrådast opp. Til Eldvøygavennen hadde vi Ølja størlopp, et minne og et annet som var rettelig størst, og det var den 16. februar i 2022. Det viser seg at vi hadde dronemynter og fikk kanna hvordan tilfær kom, og det var hele 5.000 kubikk av tilfæret. Og det var gjør det til at veveren var ikke køyrende i noen dager og fersla måtte kjipast. Og enn i det, jeg sier nå noen år siden, så veveren ikke gjør atter, og veveren ringkonstante. Så det er ikke lenge tog å få
bøtt om veien her 18 år, jeg ser overlåpende viste seg. Ja, at det så, jeg lyst om hva vi opplever, at det så i januar i år. Så hvis vi får mer av som veksten, så må det passe bedre på veien her. Og her jo underføringer av dødla veven som teker rekne. Og derfor er åttende som kan si sin rom nå. Og eisne om hva kan hente annars. Åttende, tenk du det, Giver? Ja, Norrøya-tunnelen han lät opp 19. april i 2006, og det tjekker jo fint i nekvar. Her kører jo nekker biler, en 4-5 biler om døgnet, og lykket frem til den 1. februar i 2014. Vi var tåsa nå, langt jo vel om hakkande vattenstøv, og når hendte så til at vi får disse her Kjekkvarner brauta og pomokkara, byrgingar og det så det godt døme om her. Det i Larvik, og en penan leier morgon 1. februar og i 14. Og sjående så brim til kan skapa større avløyngar. Og det så vi her. Det var ikke mange kritikk om minnes tatta, hvis du skulle køyre med Larvik og Klaksvik. Så satt det så løsene ut han her leia morgen. Og her var det ikke køyrande i, ja, det teker han løt at rota så var bostad. Men sjående her brimverjan, eller brimgæren som kjørter her, han ble så kjørter av Nutsjon. Han ble hakkaver. Og det noe som man må hukse om, tar man gjersvarnar brimgærer som hesar. Gosse tåla der. Godt nok var det øyanig flåhentan degen, og det var her i strømmer, og hvordan trus det har vært i sjøvnen og luftene, og alt spiller inn av en sånn det som hentan her. Men så ekvislitt kan det være. Det øyanig gav mynter som en som heter Adelberst, Ellenskort til Tidje, og her ser man bare, og her Erastan som Sølve nevnte, og byrgingen om Heraldsson og i Kvannasonde. Og vi har også sett til dømmes i Kotlafyrre, her nianfor kyrkjen her, og i Saltnese, her vi tunnelen vid Rundkornsen her. Så jeg ganske til han hvordan man gjør det, hvis det blir akkurat som et stovegulv, om det er bare sendt han på. Det mulig at det bryter ikke, men her synes vi det at til øyla krefter som på spil her. Så det skal gjøres en god verja. Det som vi også så her i filmen, og det som vi opplever til at det ser overlåpende, det skaper, ja, det gjør vi synes at det vi kører fram i venen, at det til nek som skåler borsker, rabatten her til V-økselen, hun skåler vekk, og til vi har tått som intens regn, og til det regner helt utrolig litt, at det viser som at det regner ikke mer, og ikke mer intens, nå tar det regner. Og det bare noen mynter som nu sikkert det selv ganske mer for skjermen og granskar i datatølen, og som her det mer ut av marskene etter her på hentamaten, og det som vi røyner så her var oppgaven til å rotta og sette i standard. Men det var ikke testblitt denne her morgenen. Men vi lever jo i en fjallalante, og tog kunne vi som få at det ser overlåpende som vi får, og det rundt alle stedene etter skål og borster, at det er øyne som lever i sjåk. Så kan du si det. Det som til det, så må vi legge som hitjes ikke frem etter, for jeg som har tryggvarm at det er avvøystand, hva det vi vil gjøre, for jeg legger som halvt eier vi ned, 22,6 kilometer, vi koster så og legger en øre til kreisene.
att brickvar vi skulle tåla sig ekvisli vi för briktene alltså till att brimvärjan Lorvik vi gör det ordentligt ja som affär för trycka framkomligheten alltså flottningen fram va och gå vi försöker nästan gå vart att få nästan från vävstå förja det är väldigt gott att vi får vi försöker det brukar åt dagligt men det är väldigt gott att få det här så stormar och kärv kommer så kan man fira kanske så när man stadväck färra framkomliga alltså man kan flytta sig ja och vara och folk och att kunna flyttas av enheten och jag. Och så har vi också alltså här Copernicus det här projektet till EU det har två fältsvänner Sentinel 1 och 2 allt rätt då. Här kunde fylja vi brightingen och i landslänen och här så skriver det annars har det man kan switcha millimeter brightningar ja. Så vi sitter för vi skulle inte få gång till att arbeta vet du för en tid sedan. Jag halt nästan vi borde uppleva det att jag vet inte om vi har gång nu men sist visst har det inte det. Här kommer man få fina försök när reisande automatiskt alltså vi har fyllt äckla hos lente flits ja. Det ratar alltså Sentinel 1 och 2 ratar av fältsvänner som tar data från lenten kan man säga. Så det var det man lyssnar till så jag håller sig mer att det var visst det. Tack för det. Tack för det. Tusen tack för det. Spännande framlova och inte först hur vet jag inte eller så allt ringa väckre men Copernicus kan kanske kontora förklara det här eller se några mer om det här i cellen alltså vad ska till för vi får utgång till Copernicus. Några som vet det. Gette när han är. Han blir vidare sort. Ja, hej. Copernicus, can we get access to the Copernicus data? So the data is free, and we can get access to the data, but it takes a lot of doing to do something with the data. But there is a EU facility where you can access the changes in heights very easily, but it doesn't cover here. And I've made inquiries about this, and yeah, Kanska in the future. Yeah, data is available. Yeah. Freely available, the software to look at the data as well. But it's very complicated to do that. That's why they've got this other front end to make easy access of height changes. And then you can use that for land movement for all sorts of things and relate that to mean sea level movement as well, maybe. So it can be related to lots of work that goes on here. Ja, en ega spurningar träd, en fäll kaffe, här var en. Hej, spännande. Nu arbetar vi det snackar om fyrräka och motor så är så det vita när det skulle ut att böta vägar och skrilopp och skalvalopp och allt det. Men pratade närkande om fyrbridging. Nu vi har det öliga kloster det är en tendens till att det är ekvisligare väver i framtiden. Jag vet inte arbeta vi är fyrbridge att skriva hända till dömes vi ASEA-talet eller öron enterbötingen som styrsta lente bättre till framtiden. Absolut. Öppnar för att diskutera stegen vi ASEA allt möjligt. Till det att jag ASEA-talet ett men lente i färgen är nog så vikvamt. Det är några skrier som inte lyckas som det är mer följsam för vattnet till och med skrian vid Jorvägen till och med en skria här som är väver för jöknen en skria en stora äggvisliga skria så i huxa är kanske vi Copernicus data kunde man kanske förutsäga att nu flottar sig så passar sig inte på att vägen checka om vi skulle göra något för att trycka skrian inte för vad man kan trycka skrier och sådana ja men jag tror inte säga om för att vi ASEA och vi tränar för häckna och till så säger skjuta vägen så räna bästa mån att få att så att det är inte för så att säger det inte är en förring men alltså
säger ska häst mer så vill det till en diskussion vi diskuterar alla nå allt som vi gör för Firebridge kan man säga till att rensa så ränderna då till alla sådana ting som detta om man hamrar någon så det frost så frostbranches the growth och så detta tillför ner bästa döme är kanske här så i kvarta i Köttnevik här vet inte över Köttnevik här är alltså ett nät spänt från vi hamrar någon in mot bygdene för jag tänker growth som detta om man lopp och det är en trubbel här planlägger man så en tunnel för att släppa fra omloppet ja men det sände ringt att det årloppet som är 8 nämnt jag är en trubbel att vi gör att jag knappt liksom neck frost och så en äggvislig hittabröding och neck regn samstundes så Calvin han tar tillför vissa och i av och blockerar tvärränner och renner jökna alltså vävern är atlas vi har redan några brickvar för ju en trindal trusliga där och vi har fullt av underföring under vägen till små rajer och allt möjligt ta fyllest upp ta i kave och tillför kommer ur fjällen och blockerar så kommer vattnet på vägen no? Så Firebridge chockon till att tvärrarna ska rensas räckligen och så man efter hicket här och brukar lösa tog på att kanna det som vi långt häva av Firebridge kan man säga att vävern är fair till räkning är så att det för under vägen alltså näckre vägar atspåra vägar för ju tar lagt det all inte och vi tar just renner bara men vi inte är själva men alltså tar som skill för så vävren är tryckaver mot ja vi tar små rajer blå ekvislier och näckre räkning så rända under då hvis det blir täppt så kan det fyllast i över båda vägen och så blir tillfälligt under vägen vart och kan flytta sig ja så blir tätlarna en skri kan man säga. Så Firebridge chockon till först och främst att trycka vägen när vi har gått tvärren och öppnar och att vattnet släpper oss där. Så bojar ja. Jag vet inte om det alltid synder på Sverige men säger jag vet inte vad jag kan göra vi gör det men det är klart att lent i färgen är också immest då. Eller immest. Hamran är nog det farligaste att en steiner en Roma. Yes. Tack för det. Tusen tack för det. Jag håller vi för att stäcka här och kaffe är utanför det så ser att här vi brukar 20 minuter till kaffe så gör så väl.
Vi får att börja efter nu. Fältene som ute i kaffepausa. Och kom in. Vi får börja på sättning helt av Heson Verlagsstenen. Och vi har nu haft om druvarer och om averskan. Och nu börjar vi på den trea böltjen kan man säga som heter vippräkne. Och här är en framlöva som om öke vippräkjen för vävlagsbrötingen och det är väl Liss från Jarfange som kommer här till framlövna. Kör så väl Liss. Er det nu tändra? Tack för. Jag ska tåsa om evne åtjar vippräknar för vävlagsbrötingen. Jag hade Liss Mortensen från Jarfange. Og jeg halte at det som vi kommer til å høre syndrom nå er at det er atter og i nekka tog vi det var hørst fyrr i det. Vi tog så om så avvisende drøyvarer, avvirskan, vipprekne, avtøk og tilleging at disse avvirskaner borter og i 5 flokker. Og tannflokkeren jeg skal nevna tåse om til vipprekne. Her avvisande kunne brukas til å hitte etter hvor så vel eller ytla at skipan tåler vevelagsprøytingar. Vipprekne, og i hesson sammanheng noen, av enskon vulnerability, det hvor så utsett en skipan 4 vevelagsprøytingon, og i kvann mån megnar skipanen a standa måte avleggingen. Til en funksjon av slæ av vevelagsprøytingon støtt og fer av vevelagsprøytingon som skipan vil 4. Og vipprekne avhånger av vikvärme til å si at reagerar skipanen på at det brøytingarna som hända. Og i kvann mån kan skipanen leia seg til brøytingarna. Og man kan si endamålet vi at hitje etter vipprekne det kan ska få et innlid og berda til a minka eller firebyrja vipprekne. Kunne vi bruka til innlid på en konstruktiv måte. Så det är ganska en annan måte att hitta på nekvar timon tull om vi tar säga för det. Vipprekne det 28 avvisar. Det handlar om den första balkeren handlar om trygt för vatten, mäte och landbonaje. Och avvisarna tar 6 avvisarna här. Tar hitje etter hvordan få folk noe eta, hunger, matframlæsland, hvordan balansera hon, innflottninger, utflottninger, hva prøyseren av mate og vattne og prøyseren av drekkevannsframlæsle, som til hvordan nekker av tam og avvisning, som tam avvisning töllen skulle finnas till att rapportera. En annan balker vippreknar ökoskipaner. Vi hörde för lötesöjan om rejlistar. Tar komma åter här under vipprekne. Rejlistar jag planter, rejlistar jag jord, rejlistar jag ökoskipaner. Här det 4 av oss här. Tar hitje etter vipprekne bygningar, understøv og kjerve, hvordan vipprekne det for vevlagsbrøytingen,
Og ta hikker man kanskje mest etter bygningen og veven og økjon som i vanta for åmalåpen, skridlåpen og järvanton av tuslenen, her tveir, av vissar. Så gikk man etter folkene som bygger var, pastor av byggen, hvordan vibretjen teg fire vevelagsbrøydingen. Her 13 avvisar, her man hikker etter ødlomøveligen, helsotrygt og orskoveiting etter rett vatten, byggva deg og i økjon som jo i vanda for järvanton, fatakra døme, fatakra bøylingar, ødlomøveligen tingon man hikker etter her. Den sørste balkeren til økjer, som vibretjen for vevlagsbrøydingen, og her hikker man etter stranda økjon, økjon og vøttenen, her trutjer avvisar, og her har vi tidset han som eiter økjer. Så leser at avvis i 106, det økjer vibreknar for vevlagsbrøydingen. Den eneste titelen Islands Vulnerability to Climate Change. Og man hikker etter hver dater krever hesen avvisen 806, hvordan vi kommande han 4 følger, og her var vi til daterne. Hver dater kunne vi titte etter, hver dater krever avvis i 1806, det har vi langt hørt om for det. Alt av det at det krever at man kjenner vuddene av landøkene, hva slæ av landøkene det Det hever omkvarstovan, var dater for det. Matingene til ikke noe som skal matas ofta, ta brøytingar inn i middelen. Men vattenstøv og matingene der har vi torsta landsverk, matar, vattenstøv og vi har eldre matingar eisne. Og der matingene, der skulle letast inn ena from årligere matingar. Her et døm fra Hawaii over hva det for slæ av datum. Man kan umynda seg at man får styre eller får glede av, og man kan si at det så løs for gagne av. Her et kort, interaktivt kort, her man kan zoome inn og ut. Dette fra Hawaii, omkring det ene åkjene her. Og her kan man hitte etter hvordan högt hvis sjåarmalen hackar nu har det skriva 4 steg her halvan fot, 1 fot, 2 fot, 2 fötter kvarje ökjer vera ta rakt av hackande sjåarmala. Og det her var andre ting vi, overflow, brim, erosjon, og en sånn kors av hesson slænen her kan man umynda seg et øyla godt anbo til Taimon som skulle bygge ut veier og tunnlar, bygningar som skulle standa landet. Og her var nekret han vattenstøvmating, som vi hørte har hørt om før det fra landsverk. Her tjej matarar som i gang. Disse tølene har vi bare blek og gjerne kurve, at det ikke gjørs nekka fancy vi, men der viser mye all vattenstøvene i Sørvei og i havnene og tøyarskene fra 2009 til 2024. Og kanskje det viktigaste at det skal nok gjøres for at skilja tølene men tar til. Sjåarmalen hackar, og så har vi finnet vita fra matingen til omkvarvstovene at landet søkker samstundes. En GPS-matar stender på bygningen til omkvarvstovene som viser at førjer søkker
hakka årliga 0,6 millimeter om året. Så här vi hackar årliga näka och landet söker näka. Och det som ofta blir sagt är att vattenstøvan hackar i följen 2 millimeter om året i lötene. Vi hade en öliga gåa framlöv för en liten löt så igen vi nejvar tölon. Men hade lyckas som tar störelseordarna när vi häva att göra vi i lötene. Så igen så tjör vi att allt tjoa vattenstøvmatingarna visa hos i heimshövene flöa och att färgen av bröjtingarna är växande. Och det är ganska näka av tog som är värst att häva i hoa och tutningar mycket tar man ska hitta efter vibbräkne att det är inte nog att göra matingar nu tar man må ha en homing av att här matingarna som är gjorda i lötene tar komma bröjtingar av tog att bröjtingarna accelerera. Hesa matingarna kan ska gänga upp till att bröjtingen nu är det för helt fram till 2023 allt efter vad för scenario man sätter upp hur snägga bröjtingar kan man räkna vi. Så var en söva i fjällmil någon morgon om att dansker forskare säger att tölene tjockon från ischatten kanningen i Grönland visa att dessa matingarna är allt för konservativa till nejot att huxa mera vågångt. IPCC har kanske huxar eller tejtölene visa om 1 meter medan det är dansk tölene säger att bröjtingarna kunde bliva så ekvisliga helt upp till 30 meter. Och till nejot och till fram till år 1200 som inte är så rävla längt framme. Årsøkene til vattenstøvbrøytingene har vi et eisen i Horsta-syndrom i morgen. En stor parster av det kommer av at land og iseren brannar, så meira vatten i havnen. Og det kommer fra at innlands og iseren i Grønland og Antarktis brannar, spekliga hoppa vid. Og at jöklar og iser understø i heimen at det er vatten i eisen i enda ut av sjøen. Vatten i haven fyller mer så kvar som hiten økest. Og vi hørte eisen om at her hender stereodynamiska brøytingar som eisen gjør at vattenstøvan brøytest. Her kommer en liten brøyting av at vatten av land vil pumpa ut av skjegg, middelandet grunnvatten. Land hackar eller søkker, tar vissa matingarna av omkvarstående. Matingarna vil kalla for isostasi, at land, og i okkara for at landet søkker. Det er ofta lokala brøytingar. Og så må vi eisen minnes til at det er veverhendingar. Det er tuttningar miklar, men det er ikke værande brøytingar. Det er sjåarfall, det er brøytingar av latruste og hatruste, ildvegre, og det er rettla stora brøytingar da veverhendingarna er i gongt. Og en tuttning er mye, det er ikke nok å hitte det mye av vattenstøvene. Man må minnes til å ha rom til der, om man kan kalla det 100-årshendingarna som nu får komma oftare, at det er viktig å ha rom for det. Så hvordan vi kommande er dette så fyrfølger?
Vi kan godt si at det kjøtt hakkende sjåarmålet til vanda mye gongt for loar og kjær. Så det ikke tespillet kjøkken som sånn at hitje etter sånn utlitt noen, hvis en tøl noen som man bare kan umynda seg. Men hvordan vi bruknar følger for hakkende sjåarmålet? Sjåarmålen hakkar og følger sjakka lei 2 millimeter år i løtene, og så må vi gjøre rom for veverhendingen. Men brøytingene av hemsøvnen genga allsamt sjådare. Og tøtningar mykje det tog at vi fylgja vi brøytingene. Så gåar dater for det her tøtningar myklar til å kunne heve i førjen. Utlitene kanskje 1 meter, mulig helt opp til 30 meter, vånande, ja, tyvärr det mulig at det kan bli enda hakre ganske. Åren år 2100. Så det nøyot at tekes av brøytingene vi, tar vi bygge veier, tunnlar, bygningar og anna som nær vi sjåarmålen. Munnen under sjåartunnelen, her sjukrahus, eisen nær vi sjåarmålen. Her nekv bygningar rundt omkring som til områdende at hoksa fram etter at det borardikt, at det skilagott, at det blir gjørst. Så ser man omtidje, så følger og avvis i 806, og vibreknar for vevlagsbrøytingen. Så kan vi si at dette vi kommande, vil jeg si, for følger. Avviser for vibrekene, det gjør et innlitt som kan brukes til å minka vibrekene. Så vi tar møvleikene i følgen og måntlas har luttelig øyne her til ikke å bytje okken ut i store tropleikere. Datene til avvise 806 og tøk, og tapper til tjåkene fra boa. Avvise 806 et godt døme, et godt døme i følgen om vibrekkene, som kan avmarskes eller fyrbyrkjast. Vi at virksomhet og bytting nær vi sjåarmålen tycker ätligt till bröjtande sjåarmålen. Det är ganska en tydning av mig till tydning av mig inled att tacka vi från hessen töllen. Så vi hessen så vill jag säga tack för. Ja, Liz, takk for det. Noen spørninger til Liz? Ja, stor takk for det. For å formulere det som en konkret spørning. Jeg kunne engst mer hørst hvordan du også at kanskje det kan bli større samstarv mellom visende folkene og politikere. Tog at vi tar den risastore 4 måneder i førjen, som folk flest ikke halder en 4 måneder, at vi etterbater, så vi kunne lært å låpe feilene til øtlånhinnen du forlenner. Ja, men det hender ikke. Altså, så sent som man leser her, vi har lært om på utbyggnevntene. Det første som fall var at skolen skulle være boradikker. Det var i 2008. Og vi tar videre om... Altså, Island har haft fokus av boradikt og klimabrøytinger, så han holdt fjersene. Bråer tjåen tjåken. Så jeg sakner så øyelig at politikere og eisende folk flest vidar meira og lusta meira etter visenden. Jeg vet ikke hvordan man kan få det i lære. Til endelig nødjaste døme at man vil bygge tjåleikhus for sjåamalen. Altså, jeg skilder slett ikke. Og eisende at man
tolmartale av bilen och bönen väckna utlad och alltså hur kan man få bättre synergi mellan politiker och visande? Ja, hatt aldrig en öjla god spurningar. Vånande är ett tilltak som vi där går sig ett steg av någon och att vi de känna eisner jättebatter här men de känna två som så tänker vi fela. Ett steg här vid en jättebatter och eisner kan man kan göra något vid det det som hesen dävren snurrar sig om töl, om indikatorer, om hagtöl, att vi gerast mera tillvida om vad säger tölen och hur så kunde vi bruka det och på en skillagång mat. Yes. Ja, hej. Tusen tack för framlåna. Jag hade att det faktiskt hade varit rättligt intressant. Och jag också bara som en sort konkret om till döms vannstövna. Alltså ett är till döms att vi har ståndar som skulle täcka atlet till kommande verlagsprövningar där. Sälja till döms landsverk och andra som är av husen och infrastrukturen att vi kör malan. Vi ska bara täcka det här som ett döme. Här är det också och som de flesta långt kunde ta vi hem och det. Och det är till dömes stöd nämner om dessa hackande vannstövna. Alltså sjönde och avhånger av time novice någon som är det och stanna avhånger av kosnek vi utlad verer så är så kommande öltna. Men här är också man också kan säga konkret det är att ökoservice man hickar efter tog som IPCC kommer vi. Nu minns det inte helt till alla, kanske boi veta bättre, är det 40 meter mil. Av vannstöv bröjtingsne, alltså hackarna som vi där inte kunde göra något vid. Vi tar långt fram till verlagsprövningarna kan man säga. Så här är det några ting som vi konkret kunde hålla oss till att okej, man må ju kusser minst dimensionera utratoj kan man säga. Så här är några ting som vi låg vid och i det. Och så bara spurningen hur stora vera brödingarna så ja det är så synd inte att säga. Det är mer politiskt. Eisne passfast så. No, det var bara en vimmering. Ja, tack för vimmeringen. Jag hade eisne det är väldigt viktigt att jag huskar sån där som det är han sätter fokus på några ting som är viktigt och akkurat detta som kom fram nu är något som inte bara ska stäcka att oss om det att hända dagen men egentligen borde man färdigt man måste nu är det ju en verlagsböcker omförstånd så vi hittas ena för månaderna men huxa att det borde något vi tog upp att det och akkurat kommer till man omkring det här att man kvar man bitcher och så snä. Men det blir etterlyst inte mer vi hur sammanhänger mellan verlagsprövningar och hur ämnen vi tar som och så politik. Och faktiskt är det nu att komma tvär framöver under utskriften avtök och ta är det man mer för att ta som i man kvart är det man ska göra. Och när först att hålla fram om det är Sigurd Jakobstad omkörstå. Tack väl. Tack för det. Jag ska ta så om orsko vävlagspolitik och det är sån här avvis i 114 och i sån här alltså avvis någon för hur man handför vävlagsbrötingar. Och jag har en överskrift som heter och Atlanter är minka månader utlad av vaxrörsgas. Och i visar till grein 4 stycken nöjtjan i Parisatmalan och i hese framlön. Och här ständer jag testender av oss är att min tøying av de enska texten sen nyast. Man hever en skilt då att åra en längdtöjar orsko och vävlagspolitik
og Sandberg Grein, 4 stykker nøytjen i Paris-Sottmalen, skulle alle parter til Sottmalen strempe etter et året og bo fra lengt høyere menninger at land av minka utlatt av vakstrøvsgass. Og så har han de hoa Grein 2, her hadde vi tidlig for Terra Felix, tog imiske arbeid, og hver så innenfor imiske evnen, så vil ljøse noen av imse nasjonale omstøven. Og jeg ser her lengt høyere Atlant, det har nevnt der ofte en long-term low emission development strategies, LTLEDs. Og så kan man spørre, her har vi denne Atlant i Førjøen. Vi parstre av Paris-Atmalanen og Vevelas-Atmalanen, og her har vi så en Atlant. Hvordan har vi denne løktingssamtikt? Det har vært gjort der nekrar politikker, oppskottet politikker i Jøgnarene, men i løtene det vel handan som galtande. Og det en løktingssamtikt til løktingsmål 130 fra 2021. Som det så oppskott til samtikter og målfølge av minka utlatt av vakstrøvsgasser kommande 20 årene og oppskott til det for den orsko- og vevlagspolitikk. Og dette var samtikt av løkting 15. mai i 2020. Så har jeg klippet 2 brått på sjur. Her kjenter først at okkara mål av minka utlatt av vakstrøvsgasser vi i minsta leie 30%, merker at i 2022 skal utlatt av vakstrøvsgasser være lagre enn 525 000 tons av CO2-eiendom. Og i mån til leie 130 000 tons CO2-eiendom i 2020. Og så vil vi vise til 25 atøkt, det var et oppskott til orsko- og vevlagspolitikk som var grundaleie under løktingssamtiktene, som har 25 atøk i politikken. Og så sender her, alle 25 atøkene vil bytt ut av neste 3 årene, tar vi undantaket av atøkene nødje, som omkvarvsgjølt av oljerikken ekfor, og atøkene 24, CO2-avgjølt av olje. Dette 2 eglatøyende ampo som man parkeret. Og til vi så forklarer vi at Grannalondene og nekv Ånderland har for 1000 lagt sluggjølt av, og vera sluggjølt mett av serfrøyngen som godt og nøyut ampo, for å få folk å legge fra olje til grønne løsner. Nå oljeprisen søvlig høver, vi ikke med rett å komme vi økton oljeavgjølt nå, heldur eier hetta vil tidsi opp, men 2 år her mett verer hvers tøyen ta byggvinn at avsette oljeavgjølt. Og det så færre 3 år nå, så gjerne politikker og samtidig. Så man kan si at nå det på tøyen at jeg har hatt oppåt. Og det 25 atøkene, jeg har bare rønt å liste det opp her, jeg skal ikke færre i smalloter, men så har vi gjort en luttelig sånn trafikkljøs meting, og til bare min egna, hva skal man si, fætan av støvende bant nå. Men det byggt upp på den måten at det orsk og framleisla som først fire. For å få oljen vekk så må man framleie værende orskjelter. Og i førgen det vindorska først og fremst av snørsjon. Og her sender i Atlantet man skal komme opp på 240 megawatt av vindorsk i 2 første fasene, som primært snur seg om orskoskiftet av land. Og da ble skrivet at det var ganske 40 megawatt av vind sett opp. Så man skulle upp på en 150 til 230. Så var det også om gamsleskipene, her var pumpskipene var veldig aktuell. Hon så, man kan si, om vindorskene, her gang kom nå, det gang var for sent. Pumpskipene nækket av 4 ganger arbeid gjørst, men til å stege opp. Så det avsetninger om små vatnorskoverk til egen nusle. Her akkurat gjørst, her kommende skipen, og hvis man spyr, så får jeg nok, som jeg sier, at hun ikke noe gå. Men skipen gjørt. Og vettnesframleisla, her har man ikke fra landsens sugeferden i gang til å gjøre noe, men for å kunne ha brenneevne til båter og skip, som ikke olje, så var det alle sammen tås om det som man kallar for Power to X, som grunn til at man framleier vettene ur værende orkskjeld. Og det kan man gjøre for, det blir til. Men her det samstørv i løtene mittelen stånar og vindeløv og norrlenskar stånar om å greina målager for PTX eisen i førjen. Og det spennende prosjekt. Så det små solorskverk og mye solorskverk, her eisen kipene gjør der, og det køyre, og vi sørger til at det flere som får oss her, men det går for sent, og det ganske tog at kipene ikke noe attraktive. Det for
Dorst och förlängt efter Jalstoi. Ut på stora solarskverkon ver eisne tås så jag vet skulle ha tillsammans 30 megawatt av solarsk upp och vi har i lötne minne eller kanske 1 megawatt. Eller kanske inte mer. Det är ju ankra vindfyrtøkker som har sett solarsk upp att det nog så nek. Men här länge vi rätt. Så är MVG-attabering til Evrika vel, omkvarskjalt og bann for oljeritjen Ekfør, hatt av å parkere. Allmenn fersla skal være grøn. Her synes jeg det her er kommet anker busser. Men det er spent på hvordan nødja fergen, om kalsa fergen være grøn og elritjen. Det er høyrest at hun vil prosjekteret tannveien. Banna oljeføringar nødja byggning til gjørst, stol, nyrhøyga oljeføringar gjørst. Og stekka atter, og MVG-attabering til hitapumper til køyr. Fjärhiten i förrjun, han omgående vært loa reglerar. Nu han kurser sinter reglerar, vi tar at sett et kapittel inn i elvetingalåna. Og heft orskoveling under oppbygging, til kunna veita borgaren og stånden og vinne fyrtøkken gåra, eller ohefta orskoveling. Orskomersking og stol til bjolving, til ikke sett i versk. Boligare elorsko til utnein. Her tåser man om å få energipan å rikka vi avlåpsorsko. Vi har støver ofte hver nekk vindorska for skjeitet. Vi har ikke skipaner som kunne gagna utan at hun tøk. Og til støver kan det ordentlig nekk vinter, og den vanliga bruket kan ikke svølge alle til orskene. Hvis man kan ha en utna som kan aktivera skipaner til seg at det avlåpsorskene, så kunne det være et framsteg. Så det regler om F-gas til ikke bare CO2 som skapar vevlasprøydinger, men eisne åndegass. Og Marie arbeider nekvitt høy til HFC-gassene, eller F-gas. Og her så noen logoer sett i versk som ferdig å utfasa F-gassene over en årets. Så det borde bojarmenning, det var litt her, at dekarbonisera samfunnet til ikke bare å legge om til hverandre i orske til eisne hoks om hvordan vi utbygger samfunnet fremover. Vi vil snakke om at ikke bygger for denne sjåamalen, men vi skulle eisne bygge bojene opp ørvis enn vi har gjort. Så vi feras minne, vi kan bygge tattere, vi bruker minne i orske, og vi legger orske og infrastrukturen til rattes for en god måte. Så var det noen avtøk om til skipene, at man begynner å sette krøv til orskovirkning av skipen. Det heller ikke byrja, men det kunne være nækka vi at man hikker etter hver skip hava en skilagående rakster i mån til orsko og røyne reglera det. Stol til grønna skipabygging. Her en stol til skipabygging i det, men det burde vi lagt om til en stol til grønna skipabygging. Det heller ikke kjørs. Landstrøm til skip. Her en løytel byrjan i år. Her setter 2 millioner av en stolsjåttan som kommuner typisk kunne søke fra. CO2-kjalt og alle oljenøsler, som jeg nevnte jeg byrja vid til parkera. Og så det siste verja og endebøt av Vatland i Ohea. Man hosar om mitigation av verja mot klimabrøydingen, eller ikke mot klimabrøydingen, så tåser man mest om kanskje at minka om utlatet, men man tar seg eisning om sinks at kunne opptaka CO2 i luften og til skauer og vattlendet og slikt. Og her sånn avskrasetting i gang, og naturvernloven kommet, så akkurat gjørst. Og etter han tog at land som vi har i årspolitikken lagt fram, og han var sjølvande, det optimistiske sånne tøyer at lander, men det at utbyggja vindorsk og solorsk, det var øyelig høy prioritet. Pumpskipene vant der man eisen kunne sette seg i verk rymelig kjøtt. Elbilar og hidaskipene, det køyrer nok så vel. Og så et punkt her som heter orsk og skipene marsjene av gjerast. Det ikke så tydelig i sjølven avtøkene i politikken. Men det finnes ikke området allmänt. Og det som ligger i hæsen det at oppgaven å legge samfunnet om til grønne orsk så stor at det ivasamt å se megner at lytte til oppgavene. Det en oppgave her vi alle skulle låta gå i. Altså, hver eneste borgere, sev, men eisende vindløv.
Og for å kunne få ødelvi og få det å hente noe kjøtt, så eier vi det her noen skipene hver og veidere kunne hjelpe til at fremja årsskiftet mer effektivt enn det gjør det. Og det vil nevnt at man kunne haft skipene hver og man flyter vågen fra borgeren til en veidere, således at borgeren får et årskohalt i stedet for å skulle gjøre en ulo på 200 000 og selv ha vågen. Men hatt en lengre diskusjon, men hun er korset sin rett fram og har ikke gått ut i politiske skipene. Så er det utenfor Alante, det en avgjøring, her er det ikke ordentlig kommet i gang, og jeg har alltid at utenfor sier at det er for dårst, at elektrifisere, og det etterlyser skipene for at det kan være einfaldere til hjemme, at utenfor skifte. Samtidig er det øyelige opptidsen av blågrøn, så her må løsene finnes. Og skipene her er vi ikke kommet i gang, utan så at vi kan få noen elektriske ferger. Det håper vi virkelig at det kan slå oss under fyr. Jeg synes at det kunne bygges til fergen, det er spennende. Og så er det bojerskipene, Lendsen, som jeg nevnte, og CO2-kjølten. Bare sånn det endet tøkken her, jeg skal skånda mer. At jeg lykker nevne dette kjærlige treet, tror jeg at da det kommer til orsko utbygginger og omlegging av orsko kjerven under fergen, så er det noe som skaper store diskusjoner politisk. Eisle mellom land og kommuner, mellom myndelegger og sev og middelfolk. Og her ble så eisle 22 gjørst et semjeskjell, som er alltid en ser tøyende politisk semje med landsmyndelegger og kommuner som eier av sev. Og det er en semje om at man skal bygge til hverandre i Årsken ut, rymlig kjøtt. Og her er så gjør det en atlan mellom sev og myndelegger som sier nøklunda tempo for vindutbygging. Her er eisene skrivet noe om hvordan sev kan organiseres, til at det er for ågreit i hva mån sev er et fela som kappas vid RR-fyrtøkker, eller om sev er en monopolfyrtøkker. Og her har man så eisene skrivet i her at man skal sånt skilja, ikke i imisk fele, men organisatorisk, under samme målfelle, rett og sagt, til monopolvirksomhet som ser vi her, til netvirksomhet, og til kappingar i utsett av virksomhet. Og til for kanskje det henda. Ja, og så nevnte annars hvordan brukar å vinna og sev og myndelager at kunne lytte i fela. Så... Og hvordan ganger det så vi elframleisene? Hvis man hikker etter hesser her, eller ikke, hessen grafen, dette viser elframleislene i fargen. Og så har vi gjort tver striker åttas til høyre her. Den årskepolitikken som var gjort der, her setter man seg fire at man i 2030 skulle ha 1000 gigawatt-timer av årsko hver ut av mesta skulle, eller sånn som mulig skulle være værende i Årska, men av el-Årska skulle det være framlagt 1000 gigawatt-timer i 2030. Og til målet har vi, her som grafen ganger bare 24, men det tomme stappene overast, det det som vi skulle røkke for at komme på 1000 i 2030. Så skulle det være at de tomme stappene opp. Men vi jo at vi overast av grønne stappene. Så man kan si elframleisland i 2024 var knappt 500 000 tons, men hun borde være knappt 630 000, ikke tons, men megawatt-timer. Så vi atterut imot til Atlanta. Det er bare med Atlanta viser vi hesten. Men man ser at vindorskan vaksen og man ser at oljeorskan eller at den termiske orskan minka. I atterut? Kan du si det? Hun ferdig? Jeg skal ikke helt kjøtt det. Så til bara för att ta oljesölna så ser man i Atlanta att hon minka ägfören 8%, utan 90%, handel till hans företag 14%, huser alltid fällskapet 40% och allmänna sådana 12% och ser 15% och tillsammans 12% Atlanta här ser åren 2024. Men boy sport om växtren, alltså växtren i oljesöl till skip och heter Hackstone, är alltid bara för skip då. Hon är 16%. Så det är faktiskt en 2% växt i oljesöl sammanlagt. Men 12% minskning av land. Så ja, vi har en atlan, men det är gånger för sent. Kvar årsøkjen, det politiska avsemjer.
Hvordan ser framtida orskskipan ut? Hvordan skal framtida orskskipan futjas? Dynamiska prøvskipaner, smart grid, virtual power plants. Hvordan skal vi gå med orsko? Hva er veitinga strikt innskja vid? Hette spurningar av sværa. Og politiska skipan eier sjálvandi at driva hetta framma. Setta greia tøyaratland og tørslumal. Og så fann jeg hetta brott her fra en som heter Lawrence Tobiana. Hun var Climate Change Ambassador and Special Representative for COP-fonden i Paris i 2015. Having a plan may not be a recipe for success. Not having one is a recipe for failure. Takk for det. Takk for det, Sigurd. Er det noen som har spurning om framlønna? Eller? Ja. Takk for det, Sigurd. Nå har du altså framlønna om hvordan det gikk via som 25 imens punkten i lovene. Og jeg skilte at det gikk hamplet. Ikke så kjøtt som det skulle, men hamplet. Samståndet sier Maria, en av framløve Herman sa at samla var utladet i hvordan gjør hvis vi ikke råkner ytterlig skip vi vekser. Så spurningen at det om det ganger sent eller speklet, gang det rattan ved. Har du med? Ja, her. Til Østlandsland av Sjønon og til Østlandsland av land. Og man kan si at av land det ganger det rätta vägen. Det går inte något kött, det går allt för speklet. Men ta husarhåll och bilar bruka elorsko så vet han orska nekmar effektivt brukt än att du brukar olja. Så ju shortar vi klarar elektrifiera landet ju shortar kvar oljan. Så att en bil han brukar bara 3-4% av orsken i oljan. Men tar vi ger det upp så brukar alla orsken i oljan, ja. Men utladet växer till du pura rätt till växer och till Nysland och Sjønon nu som gör det. Och växande utnavreist. Det som är törver till att få gångt och elektrifiera utnavn. Det här är vi inte kommande gångt ordentligt eller slett inte. Men det gånger hamplar väl vid husarhållton och det gånger hamplar väl vid vanlig virksomhet av land. Men det gånger allt för sent. Alltså det tölen som jag visste det här var från det sista tölen som heter oljesöltöl som Hagstovan publicerar och i halvtid till bara det förskrift. Så det är vuxna alltså det som heter ownership är vuxna och fiskeskipen det sväjar också näg. Men har lite också stabil men det som heter ownership är vuxna. Och det är en stor avgörning. Men hvis vi hittar efter vision av land för sig och Sjønon för sig så kan man säga att tendensen är okej i land. Det är allt. Ja, tack för Sigurd. Jag har en spurning till kröv och lover som du var inne av och om du har några huskot till hur man kan framskunda det konkret. Alltså jag sa inte om kanske har vi alla skilta om det var kröv till orskeviskne och alltså att allmänna byggningar skulle vara gröna. Det hade inte är något om det var det ena och så mot lower också om det var såna nu det från landsverksfärden halt det men alltså ja det sitter en orsaka är så att det är gott. Jag huxar om att här kunde det eisne hjälpt och vi förbygging till dem mot lände och förbygga skrielop och sånn. Hvis man valgte gräs och bättre så rådnätet kunde halta på ländet. Där vet man att det gör. Men nu är det så att folk har lov till att köra runt i SUV och turisterna skulle helst kunna gänga som tar vilja. Alltså man har inte något
avmarskande lower. Og eisen til imot til da man vil gjøre sin hus orske bedre, ja, så er det et loft oppe hver land man kan ta. Så om man har hod til å få det orske gå, så får man ikke større orske land enn 1,5 million. Ja, alltså jag har alltid esport logave av Östern, ja. Nej, alltså Orskopolitikken en uppskott till samtyckter. Alltså här är inte gjort där i hela som vi är konventionella, men här är inte gjort där här nej och lånar eller avsättningar eller inte något av dem kurser till att kräva av oss ting. Men det är kröv om orskovirken till någon hus och här där till han byggnadskontor med vilka säger så kan man diskutera om hon no go. Om man har sett band för att oljeföringar och sätter upp i någon hus. Här är några ting som är i hända. Men här är en logo som ska eftertryckas för att kunna sitta färra. Och tror jag att vi måste ha en samtliga politiska skipan som sätter sig fällagsmål. Ja. Spurningar. Det är spurningar framhållt av tog som Boje nevnte om orsk og nuslo og sjøvnån. Og i listan som du visste vi 25 punkter, her var et punkt som er saknaje. Og hvor huksar ønsken om at vi kunne minka skipa flåtan. Vi til havstovan har så innom tilmelding i det sørste 30 årene til også sagt at varje trus jag förska landgrunden borde vara minka en 20 kanske 30%. Det är vi först att skipen är känt och mera, mannen fick en bättre intök och de skipen som var eftertav hade känt mera och skipaflåten kunde förnyttja sig. Men det är samstånds vi först om flåten blev minka var att orskenusland blev minkade månande. Det var kanske 20-30%. Men har inte täckt den nägran till på tunkorna. Och istället för snackar man om orskenusl man snackar om elbilar som tillsammans i alla skipaflåten brukar vara den 30% av orskenusl i förrjön. Och inte snackar om det. Och istället snackar man om elbilar som brukar 6-6% av orskenuslen. Jag tror inte kommer hälften från olja. Så skulle man spart orsko i en hus så vill det svära nöklunda till man skulle isolera liglarhåll istället för utvägsnar. Till elbilarna har öjla luttlan fraktskan tutning. Ska näka göra mån så ska det för in ta stora orskonluslen till skipaflåten. Och man snackar om det vi först. Man skojtar bara om det men det är så tekniskt besvärligt att det får vi inte köra snacka vi. Och så får man vara näka andra. Men det kanske närmaste punktet är att man kan minka skipaflåten. Tekniskt är det lätt. Det kräver att onkel avgörer som är kanske inte opopulära. Kanske är det som gör det. Och tog sagt ni det punkt jag som listan någon. Det var ju så gång där 60 eller 60 i allt det borde säga nummer 8 att vi listan. Ja. Tack för det och är slash awesome där. Schalt om tunna vimmersingar om bilar och till landet. Det är inte helt samt men det är en lång diskussion. Men det är lite tutning i samla bilar har haft över nästan 40,000 tons av olja. För bilar och lastbilar. Men gott är inte det nu. Det som är alltid öle gott. Det är att nästa framlövan jocken. Hon får snäcka sig om nettopptrollare och skipaflåtan och landlägen och om möjliga avtryck här. Så men tack för det. Som Sigurd säger så är nästa framlöva är Hans Elvsen som kommer att ta som omläggning eller avtog och allmän stående till steinrunden brännevne. Det är så väl. Hans. Ja. Tack för det. Ja, han är det går han kan det segway till nästa ön här och ta oss om
skip og fiskeskip. Det som är av oss 115 snackar om till så stol till steinronen eller fossilbrännjärn i Färjön. Talan om det av oss 115 reforming or phasing out governmental support for fossil fuels. Hva för stolar har vi till fossilbrännjärn i Färjön? Og så grønner jeg kan sin driver hvordan det ærestene i Danmark og Norra og Islande, og hva kan du følge gjøre? Fiskeflåten Färjön og gjøld. Fiskeflåten undantidig brennjøn øl gjaldt, altså det vil si at andre, vinna og privat, skulle gjalda et gjald som nå 1 krone kilo, eller 1 krone literen, medan fiskvinnas der rundan. De kan spela akkurat det rugaste på undan, men tills det. Öll andra runt där hade jag alltid medan det manglar för fiskvinna. Det är så kallt det så kan mäta som en gammal stol till fossilbrännjärn. Så jag prövar kanna kvar det London och Lomakon och i norra till dömes. Jag hade så införst ett CO2-gjalt av fiskeflåtan i 2024 som 30 kronor och 16 norska kronor per liter. Men så som det i norra så har de fått en kompensation de som i fiskeflåtan de kan få 500 miljoner innatter. Och det hacka från 205 miljoner. Det skulle vara en sån ny trapping från 230 ner till 0 i 2025, men det faktiskt inte ska vara det är en upptrapping. Så är första sen det vad det så det verkliga jaltet att dem. Och här är så finns det allt inte just det men med jalt per liter omkring 1 krona 45 norskar upp till 2 kronor. Det så står det här på. Att annat det var kompensera. Och hade så CO2-jaltet till Norrmannen. Hvis vi så det till Island så det just hacka också snäckt så står det 2025. 2025 det så omkring 21 kronor utländskar som svärt 1 krona per liter. CO2-jaltet till dem. Och hvis man så för efter från 2020 och framåt så är det inte stått upp efter vi har få mer jalt av fiskvinna i Island. Det så såg det efter Danmark och här så CO2-avjalt till fiskvinna från 2025. Och upphatten ligger 2 kronor och 60 per liter lika som allt annat vinner du. Men här är det så en kompensation på omkring 30%. Och i 2025 som så stivis ska brötas ner till 0 och i 2030. Så spänning om det ända lika så. Nej, 2030 om det ända som i norra. Men omkring 1 krona det är det faktiskt bäge i Island och Danmark och lyssna mer i norra ganska. Och här har det så i Danmark är det möjligt stor skipaner till grön omställning. Så prøver jeg hitja syndikat oljeløsland i Färjön och här för den showkoven där har vi såna grafer och hemma som jag säger. Oljeløsland samlat det goda och till försk fiskeskip är så det blåa här. Så det är omkring 45 000 liter av olja. Och så säger 1 krona per liter så är det väl 45 miljoner. Vi möjligen eka CO2-avtalet till fiskeflåtan. Så kommer man så sport heter så vara ända när incitament till mink och oljelustna. Månad heter det hvis du skulle betalt 1 krona i eka så är det ganska vunnit det av lättare mat, bättre mat att göra på. Hvis du så hittar efter vad det är för slöa skipon, bort skipabalkar, så är grafen till vänster till så bort av procent oljelustland som de forskjellige och uppsjöar och flaggatrålar det omkring 30% och hemmaflåten är så 70% och hemmaflåten är 30%. Så är styrka. För uppsjöar och flaggatrålar är inte tropligt att jalta. Antingen är Stefan som alla det. Men för hemmaflåten så mest effekt vid införa nya skipar som Eifen säger Janne att du borde minka om flåtan så är det att du fäxt helt rädd att bara att öka avgälden men så borde du eisne minka om flåtan så är det att du fäxt en bättre omsidning av akkurat tillfang. Och då borde färre från fisketiaskipan och det har sagt så ofta att du borde färre till andra kvoteskipan till fisketiaskipan att lukta vid ett fruktfiskeri.
som gjør at du har alt for nek skip til alt å få fiskar, som bare en økonomisk og en livsfredelig katastrofe og så er det en omkvarvslig katastrofe. Så kan man si en ny stør. Vi kunde valgt av alt fyllt Grannalandet og innført samme gjald til fiskeflåten som et undervinna. Altså det som 1 kron kilo i det. Og så det der uttrykk som heter carbon leakage. Det betyr bare om skip nå færre bare det stedende bunkra, stedet for bunkra førjen. Men ta noe andre land her og så med skipene så vidt, et las og alle så får ikke løses. Så kan man sagt, det så en vinnende vever i førjen at her var ikke avkjølt og olje. Så det utlendinger kommer til førjer og bunkra. Så det spørsmålet, men vil man ha det som man vinner ved at faktisk utnytta skipene, så er det det eneste som ikke har noe avkjølt, som bor i olje fast i førjen. Detta kan vi för en stivelse ombrøyting til grønne orske, til at du skal betale for CO2, eller oljen for noe brøytet under atferd. Og det vi at det ikke skal helst ikke en skipan, samme skipan til alle flåten, det var noe mer ment som at for hjemmeflåten skal du gjøre andre ting enn bære og ikke om avkjalt. Parster av flåten kan kjalta, så jeg prøver å kanna, som var en grein, at hukte det rakstra i avkasten til imenskån vidden under fargen. Og alle vinnergreiner har omkring 6% rakstra i avkast, medan særlig oppkjøret av flåten har 25% i avkast. Så han kan kjalta, altså ikke mer for sånne olje. Det er ikke så han får av heisen hvis du innfører det her. Heimaflåten får ganske troplare ved at kjalta det. Faktisk så var det en sånn fragræring for det som fyrstan, som vi var vidt til sammen med noen lånleidninger at kanna hva det har mest effekt at gjøre vi heimaflåten til dømes, og det var lukket som det ikke at bære. Men det er avgjørt hatching er ikke det som hjelper heimaflåten mest, det er en omlegging til en ære skipen, så du har minne flåten, færre skip. Det var, ja. Yes. Takk for det. Ja, takk for det. Det spørninger til Hans? Ja. Det var innkraften her. 12% flaggatrollare. Men det är inte bara hur länge det är nästan att du drejer efter uppkör fisk så är det mer tons. Ja, och du brukar mer orsk till att fiska. Spurningar? Spurningar? Hvis det ikke er spurningar, så hadde vi ferdig neste fremløv og i det. Og det er faktisk den seneste. Eller nest seneste igjen. Jo, men så er det en sammen omtøk av enda. Men jo, det er den seneste avhøysen som vi lagt frem i det. Og til bare Niklasen og Veverstå førje, som fører til oss om Kipan og Vevermatingen. Ja. Hallo. Hør du med? Kanskje fordriver seg mikrofonen her, lett ikke frisyrene som bare kører for oss. Ja. I bevøker av veverlagsbrøytingen og skipene av vevermatingen her av veverstående. Ja, da vi kommer til skipene, så sender vi da her hjemme, fiskevinner samførselrei under her i verden, og så har vi fiskevei et litt MRCC og veverstående. Fiske var et lite større så skip noen, men i neste år så er MRCC, så har det akkurat til skip, og bjergjengerbåter og triller og så videre. Og veverstående er så her eisene. Vi har også arbeidet partvis tatt sammen ved DMI hos årene, men i løten er vi så mer og mer leis. Hette kvar vi der og kvar vi der og når vi börjar og så videre, som det var nevnt, så er vi en rettelig nødt funksjonsstående, og det første börjar vi i 21, og det seneste börjar vi i 24. Vi er her i
det som var kjent som Radio Sondestøyen i havn, eller Veverstøyen, eller Veverstovan kanskje nå. Og så sjåna med Klaksvig, og så vi kommer til Flåvever, så er det eisen her vest. Skipanen internationalt under ST sammen til Tjoa. Her det imens fellesskaper og International Maritime Organization om hvordan hva skip skal leve opp til og trygt og alt det. Her vi har et etlig mannskap i Førjar, og til så gjør nasjonen større som omsider til. Da det kommer til Verufrøyna, så det her omvis danske kongerudje enn, og Jøkken DMI og så Jøkken Vern som så nye til åkken, og her vil så spekelig arbeid frem i måte at vi eisene kunne ombå åkken selv i her. Det som WMO gjør, det at standardisere hvordan tingene skulle gjøres, og dette rigvis mye tilfær, men heldigvis vil nekva at det savner og i sånne oppsamlingsrapporter som man kan begynne heldur høgligere på oppgavene. Og da vi kommer til veverstøyer og klimastøyer, så det kostet farbalkar. Det ordinary, som har skila hita og rekne til tøl som har vært vust for det. Og så det principle, som har skudj og syne og luftvæt og sol og vind og så videre i eisen. Ikke så for takk av tølen, men takkene skal vi gjøre den, stedsettingen skal vi gjøre den, høyre engine mannagongter av stenen, og så videre skulle vi gjøre den, og høyre engine, da det kommer inn i huseisen, og så videre. Dette alt øyelig spennende tilfær, så det godt at det lagt sørst på dagen, så til at kunne sovne vi gav oss sammenskå. Men så atter skipan, hette så felsen i atter, her vi nødje folk i ødel foten starve, og vi rekord opp i bølgar, eller ferne i bølgar, for at røyne løsene oppgaver, og som så genga folk atter i nekvun, og skulle hese oppgavene løsast, som vi nevnte her, så skulle ødel teithøymene som her markera litt i fela, og vi arbeider frem med og ta gonger helt amplet. Tar vi så færre atter tog, så altså, idealet har vært at det kommer til klima at alltid hadde mat av så mot tålen og så mot støven som vi gjør det, men så er verleidsen bare ikke. Man har ære tøkkene, man gjør det på annen måte, og så vil jeg det ta. Og det har som omførende, vi skifter større avskant. Til dømes det her vist en illustrasjon av gamla realskola, eller nåværende Jakobsens bokhandle. Her Boysens skære, her var en fra et skap, her som er matet i hita av torran og vatan hita. Og det var så gjort vi et skap hekk utan av stovvindan, for at det skulle være lagt et mat etter dem som mat av. Og det vil man sagt, det var uheldigt det her var Jarmaten så tatt at en heidenbygning ikke. Men det så det som vi må leve vi. Et annet som eisene trobult at altså matningene her gjør det her som folk og så bøyer utvikler seg. Han begynner jo her nere, ja, Marlemen nere regner og sender vi så inn av, og så bøyer blir større, og matningene flottere. Og hva hender da matningene flytter ut etter, jo lente for opp etter, man kommer, jeg vet langt ned igjen i fjøtlene, her det kaldere, og her mer vinter, og så videre. Ja. Vi skifter brøydas, og her rekner reisende vannvis, så det mer vi hadde enn det gjør nere vi. Så her alle mulige komplikasjoner som ryser ned, og hvis man hikker til dømes etter stedsett tingene hver av tingene lie, så er en mating åpenbart lie ut i flesjonen, lagsart. Men hadde bare posisjoner var verdig å få rett derfor. Ja, så vi har så rønt at pløtt akkurat noen tilfær, og at her så avfallsmatingar, vi vet at her mangler flere i her. Men det ble så gjørst hvis det er spannende som det så gjør. Den ene bottene, Sorøytene, hun som ikke vi er iveliten her, og så er en hava her Klaksvig. Og dette var som mata
Så som støvan var i 2006, da har man hese matningene køyrande, som var rettelig gamle, onker byrja langt i 1903 og fram etter. Og dette ble tømt en affær om døgnet. Og så tog jeg det, folk vil jeg vite fra åkken hva det hvordan regnintensiteten brøtter døgnet Arne, så dette var uiløst som var tømt en fra døgnet søvelig. Vi kunne ikke gjøre det bedre enn hva tølen er. Så begynte jeg automatikker i halvtrusjonen, men det var stadig bare satt av en time. Så hva det ringaste alle, hva det mest regnet for en halvann time, eller 2 minutter, eller akkurat, det har vi bare tøkt ut av nudgematningen som fra 16 og frametter. Og for å komplisere alt, så tøknen eisen brøtt underveis. Altså, ja, man ser det partvis her eisen at han regnmatningen som Klaksvik her akkur buskskapelse fra det ene i 18. Det vinter, og vinteren skal dra busken, så kanskje ikke nekker regn etter og sånt. Så her ting som skulle takas vid fyrvaren. At man skal veverstøyer i 2006, og dette alle ei som støy som vi tar køyrande der, vi tar en eie av træt, og der så begynner vi holdt trustrusjonen, og så den sørste i denne her kyrkjo, fokle. Og her begynner man å mata flere parametrar som ikke var vidt ham først. Da så kommer en gang til eldre matingar, så har vi har manartølene, som tror vurst i det, års- og manartøl, de har vi nok snakket av dem tøk, og for å lette det ut av hjemmesynene tjokken. Men da det kommer til selve matingene der, det er sånn at det kanskje her, man skal atter i mytologiske arbøker for å finne hva matingene er, og takker vi til her, så den første som vi har tøkket, hun fra 18-22 oktober, og her ser man at 35 døgnet, så var barometerstanden lysen, og temperaturer, og damptrust, og luftfuktighetsgrad, til så fra B2 fra vatertermometeren, utdrukna, og så det regn ene fra døgnet, så det vinteren, retning og styrke, og en skala 0-6. Akkurat hvordan han skal omsettes, jeg vil ikke finne tjekka enn, han bryter fra at det som vanligvis vi brukt vi på fort og sånt. Men det er en meting fra de følelsene. Det første var matninger, dette her sørste vi vinter til meting. Alt en annen på hvordan jeg har seg ut, hvordan trøyene lød seg og sånn. Og så er det vi skuttet til reisen med eia, og så er det kan sleve vekkere. Og så her er det så hit i sjøvnene i smatavr. Her er det faktisk matninger som er eldre enn hettar. Altså, i Skansabøkene har man eisne hva folk helt om vekkere, og skotska metallokstånden har eisne nøkker tøl som er forferger som er nekker eldre enn hettar. Men ja, vi har ikke ordet fyllt ikke holde til enn. Et som kan være sent stått litt i som tøyen, at det er man skal leide som bøkene, så skal vi leide den eldste bøkene, så er vi ikke første parte, men vi er i øren parte, Faroe Islands, Greenland and other colonies. Her er vi da finne fram til at han sammen til tjoa er stånsett, da var det sløft å ha kolonier langer, så da måtte man lide pass og forskjellig sort. For å få alt det gang opp. Så til det, det er støven hentan, her hver det vil mata, Torsan kører opp med det som Principal Climate. Ei og kyrkja kører eisen rymlig vel. Og Mygenes og Akraberg fører vi vånande eisen få på plass til nekka vi regnmatning noen som ikke er virknar. Mygenes og Akraberg er det som er uheldig å plassere her. Men her er det avtøk i gang av forskjellige fronten er bedre om omstøvner og trygt. Vi har haft noen arbeidsvannlokk og hadde lagt okken etter at for å få trygtene og på plass og ikke få mer sånne tilfeller. Så nå er masse komme av eie og trygge paddler arbeid av komme Akraberg og videre noen her til vinteren. Og vi ganger alt godt så vi er lukkende avtøk gjørt og kyrkje og Mygenes hadde vi eisen i år. Så vi har flere støyer,
Men tar man ska hitta efter stövne fram efter och eisen att till dels så kunde modeller eisen vara en hjälp. De regionala modellerna kunde hjälpa oss ta i håller data så kunde de vara vid till att hjälpa oss att veta om måste vi en rekord heita manna eller var det bara en ganska vanlig medelmanna som vi miste alltså det kan hjälpa i sån tillfällen och styrka stöver. Men homogeniserar data och forskjellig sort. Men jag syns det har lust att värmodellen det som vi arbetar vid nu, Andreas och Tore arbetar vid sån. Samma till dem så ser vi situationen som vi hade i november. Här vet jag Lascoach och Vinteröstninge center. Ta samman satellitmynten här så vinti till vänster och så är webbmynten lags där vevmynten och här Mygnes och i Sorøy her i Mjørstje, Lascoach, vi havner Østøvot og Reknær center. Ei klart, men kaldt, og fukle klart og heitt. 16 stig her og 20 stig nærmere sted, eller flest sted. Så man sikkert etter de standardmodellene som vi bruker enn det, som vi tar til DMI, vi for å skifte over til egen modeller nå, så vil oppklaringen ikke så velfengt her, nästan inte. Det som är grått är ju mer uskudge det. Men att ha lösta modeller här det är 500 meter mellan kvart rockpunkt. Här är det vi har i sig att om det var 2,5 kilometer mellan. Här är väl mer uppklaring och man ser att vintern det den mest lite plotte. Man ser att vi har lösta modellen är större avskan av länden av vintern. Vi manglar så stærfeste hver mån til rett og så videre, men hittar vi så at hitta noen, så gjør vi at her lyder ungen opphyting i standardmodellen, og igjen til lokalmodellen, eller halvøysta, her fengt opp til en 14 stig og sånt. Så de lokale effektene kunne vannende få speter vi har sånn, og det kan være en hjelp i forhold til lokala effekter. Alltså här har vi gått allid av modeller och i omkring punkter har vi har martingar så kunde vi ha en avis tryckt för att det kan ska passa här och andra punkt här som det inte har martingar. Så man flyta vidare lagt där mitt. Så för det ser man om så har vi det överlags martingar och hålla av vi att ha övermartingar och klimatstöje att la styrka till så att det blir så att alla får stolpunkter att helt ända för att bara matsta i havn så kunde hinna stolpunkter isne och att det vi modellen bättrast att vi för det en figur vuster här är så kvilla vär och här är melvinter och här fick man det intryck att stormen nu vi får ju att den här är så nära men hick man till döms att det heter så regionalt modell som kort att det tog här ser man att det jolötnen som den här så ötnen så näka att det kommer till vind alla helst det att vet vindmastern här som center det är mer utsatt för vind än här som någon liv för ja det är en annan nyans av snett att modellerna kunna hjälpa och kunna stärfästa kvart är ganska skilda som mat och häpnast över ja så mer remoter att komma under en flagg och att och bättre om stöj här är nejot men stövan är jag går live. Tack för. Jag fyllde släsch vid tojene. Nej, men nu det är så väl att det är att nu håller vi bara inte hittas något till klockan långt. Men tack för bara är några spurningar. Är töker och gången nu det. Okej, och spurningar nej. Fint så får vi till samman om tökna. Mer det har vi gjort till att tacka om samman om dagen. Det så väl Marta.
Ja, god dag. Takk for høve. Jeg vil ikke påstå at dette var en så øyelig nem oppgave jeg fikk. Særlig at han alle disse innholdsrike fyrlestrene som har vært i morgen. Men jeg husker jeg bjør han bare ut oppgavene til neste år, så bjør jeg ting frem til å ta sammen om. Øyelig nok å ha vært kommet frem i det, og i beskriften i år Lutstendig i fjør, her kan ta oss om at veveleg brøtt, men også ta oss om annet enn bare veveleg brøtt, og ta oss eisende om hver avvarskan det hever, til brøttingene som og suttja det avvist, vi tar vite hvor at her faktorer som i brøtting, hitaleie, at det regner mer at det regner, hiten og døypen og så framveis. Det ikke veldig interessant for tikkun eller nærkan at enderteka det som imiske folkene har lagt fram i det. Men du kan si at moralen av dagen i det ikke nok øvelse langt. En av de viktige tingene og i mån til senest, det at det her vi at mata, tøya serier, og mata på samme mata som og stabilitet og i matingen når man gjør det på samme hatt, således at tølene kunne brukes for analyse. Det eisende således at det kanskje flere kanninger som skulle gjøres, mer medvist. Og enda maler vi til øtlene til det at for så vidt ikke skulle gjøre vekkere så er det noe verre, men at sørge for at dere fire kan ta i mån til hvordan håndterer dere til at det noen brøytinger og i vevelen som har noen konsekvenser for det med andre og planlegging. Det var en avhånd diskusjon som kom opp i en affære for en halv time så gjerne, og vi kunne godt haft en røstning i Heiland det, bare ta som det, FN. Og jeg husker at jeg kunne saktans spår i et kjølstøt evne. Det hvordan man i lokav har kjipa løyvis omsitting og i fyrstjevinne man har antitrossregler og alt mulig annet. Og selv det sånne ting eisne vi virkande til at avvarske etbåren tja timer som opererer. Og tydeligvis eisne har vi visser en større årskunnøsel. Så det kunne bort en hele sånn seitnaparst, eller en tema der om hvordan kunne komme og gjøre så la man ser ikke ta seg sammen de som kjenner til dette. Orske og vevlagspolitikken som Sigurd var inne i, jeg har det avhåverst. Og det er kanskje eisende for en av forskjellt godt å slutte at det viser ikke at det særlig innan av regelversen at det hendt noen ting. Altså her kan man si at her har politikerne rønt at innfria på et annet måte. Spørningen så hvordan kommer så, det viser seg i verst at det har en overskan og kan man si, og etbord og utlatt. Jeg har ikke så øyelig nok at lette tre. Jeg har alltid vært øyelig å gå der hvor og i det, og jeg har alltid at eisene, selv om jeg kanskje ikke var så vige på at jeg i det, men begynner jeg, så har jeg alltid hatt at strukturen var god, og jeg har alltid eisene at dere kommer sin til nærre. Hva er dere mat på? Hva er dere vilja mat på? Og sannsynligvis vil det være andre ting som kommer og skal komme til årene. Av, hvordan kaller man det? Avvisen. Flere avviser vil jeg komme inn. Så takk for det, og takk for meg, og takk for en avhåverdan det sammen. Ja, vi får reisende at takke mer det, og jeg skal vekkene alle fire skiperne. Takk at jeg kunne øtle om fire at jeg er kommet her i dag. Vi får lukka som fjør, så får det gjøre en sånn sammanomtøk av denon, en sammantrott av denon. Her tar vi greit fra hva det er skronne og innhold til hva det er imensk og framløvene, og alle framløvene var eisen lagt der av nete, omgårstående, havstående var det eisen i fjør.
Så alle kunne finne til atter, og vi røyner eisene, vi tog inn å kjipa for sånn det hver en åre, og å bygge opp de videne som og høyla sprøytingar for Jon og eisen, så at nemmingar og ånder og kunne finne det tilfelle atter. Så ja, jeg har alt det. Takk for Jesper, og jeg råkner bestemt at vi kjipa for sånn til det kjattene står, ja. Og kanskje det er som det skjøtter opp, først kvinnan som er i fokus da, hva vet.